kanskje vi kan ta en kaffe nå. Hva hvis vi kan ta en kaffe nå? Hør at vi kan ta en kaffe nå. Hvis du liker kaffe. Yeah. Yeah. Yes, folkens, godt nyttår og velkommen tilbake til den mest populære norske rap-podcasten i 2019. Jeg satser på å kapre den. Jeg tenkte jeg skulle starte med litt sånn announcements før jeg slipper gjesten til. For de som lurer på hvor det ble av Nico D-videoversjonen, det er at jeg klarte rett og slett å slette den i det jeg satt og testet, lekte meg med kameraet mitt, og vips så sto det på skjermen at kameraet holdt på å formatere harddisken, holdt jeg på å si, minnekortet. Så den røyk. Nummer to, det er noen som har fått med seg at jeg av en eller annen mystisk grunn havna i Dagsavisen for å snakke om denne podcasten her. Det har gjort at det har kommet ganske mye nye lyttere til. Kjempehyggelig. For dere som er nye, så husk å følge oss på Facebook. Det er der jeg forteller at jeg driter meg ut med minnekort, eller at jeg har glemt å levere opptak til moderne media, så den er for sen, eller lignende, eller at gjesten ikke møter opp. Så får du informasjonen der. Det er tross alt norsk rap vi driver med. Og i tillegg så er det jo, hvis du liker podcasten, kjør på med 5 stjerner på iTunes, litt anmeldelse, trykk follow på Spotify. Vi har sett pris på de små dryppene i livet. Og nå føler jeg allerede at jeg har hørt min stemme for mye. Det er ganske skummelt når vi har en halvannen time igjen. Så vi kjører på den vante introen, og så skal jeg introdusere da gjesten. Dagens gjest er uten tvil en av landets fremste urbane DJs, og på den lange CV-en hans, som er lang som et vondt år, og innimellom føles det som en sånn indeks bakerst i bøker, så har han alt land som Mexico, Spania, England, Sverige, og navn som Jay-Z, Nas, Common, Snoop Dogg og så videre på nevnte CV. Han er dog født og oppvokst i Portugal og flyttet til Oslo i hva jeg kunne anslå som sånn cirka 2002, hvor han raskt ble DJ for gruppene Camen Ali og Carpe Diem. Siden har han dominert dansegulv over hele landet, inn og utland, og i 5 år hadde han sitt eget radioprogram på P3. Nå har han dog kjørt seg opp som artist, så nå driver han og spiller sin egen musikk ute. Det kaller jeg 360-tankegang. Velkommen, DJ Soulshock. Takk, takk. Hvilket navn er det du... Nå er det Soulshock igjen. Ja, det var, jeg vet ikke, 1,5 år eller noe, hvor jeg prøvde å liksom bytte, fordi det er en... gammel DJ-produsent i Danmark som het det samme, som var helt sjokkerende for meg når jeg flyttet til Norge, fordi det var jo i Portugal, så vet jo ingen om hva som skjer i Skandinavia. Men ja, da hette jeg jo Soulshock, fordi det var sånn DJ-navn, som er DJ-artist-navn som jeg hadde kommet opp med, og jeg tenkte at det var veldig rart og spesielt og annerledes, fordi ja, jeg kom jo på det mens jeg hørte på en Method med en låt og klarte å uttale teksten feil. Han sa Sure Shot, og så trodde jeg at han sa Soulshock, så drev jeg å rappe med Soulshock hele tiden. Så når jeg fant ut at jeg sa feil en eller annen gang jeg følte med og ikke rappet med, så tenkte jeg at ja, det hadde vært sykt mye fetere om han hadde sagt Soulshock. Så da begynte jeg å bruke det som sånn rappnavn, som da ble til DJ-navn når jeg flyttet hit. Ja, fordi danske Soulshock er jo en ganske sånn svær produsent da. Han har jo gjort alt fra, er det sånn Tupac og sånn back in the days, og til typ sånn... Leste meg om saken etter hvert da. Han produserte blant annet en av mine yndlings Tupac-låter, Do For Love, og det var jo helt sånn, jeg bare, what? Men... jeg vet ikke, altså, han ble aldri sånn Stargate-stor, men han er ganske stor i Danmark. Jeg tror han produserte den der Pitbull, hadde en sånn låt med Chris Brown, en sånn All Around the World, eller okay. Et eller annet sånt da. Så han er tydeligvis, men var det noe sånn, dette, når jeg satt og skulle skrive notater da, så synes jeg, var det noe sånn at han kontaktet deg på MySpace? Ja, han sendte meg mail, nei, det var faktisk e-post. Ok.
til DJ Soulshock-mailen min da. Ja. Og så skrev han, hei, dette er The Real Soulshock. Men dette var da sånn, jeg vet ikke, 2002, når jeg hadde flyttet til Norge og kanskje fått et par gigs. Ja. Så jeg aner ikke, men kanskje noen sa det til han. Men også mens jeg rappet og var DJ i Portugal, så hørte jeg aldri noe derfra. Men ja, så han sendte meg mail og sa, hei, dette er The Real Soulshock. Jeg har fått med meg at du bruker liksom navnet mitt og sånn, og så hva skjer med det? Og så svarte jeg bare, hei, jeg fikk navnet utifra den og den låta, det var sånn og sånn, og jeg bare ante ikke at du liksom fant i det hele tatt, men dritkult, og så skrev jeg sånn der, nå ser jeg liksom googlet litt og sett hva du har gjort, og jeg digger greiene dine, fett, men altså, det finnes 30 artister som heter forskjellige ting, altså, det finnes jo flere Dr. Dre's, og det finnes jo flere liksom, forskjellige ting. Så jeg bare tar det som en kompliment, og så tror jeg skrev sånn, hvis jeg noen gang blir så stor at jeg kommer i nærheten av å ha liksom, klart å gjøre det du har gjort, så skal jeg liksom, vurdere å bytte navn. Og så skrev han bare tilbake sånn, ok, masse lykke til, og kanskje jeg bare kaller meg for Soulshock nummer 1 eller the real real Soulshock fremover eller sånn, haha, og så hørte okay, jeg aldri så, noe mer fra han. Så det var ikke noe verre enn det? Jeg så nei, nei. For meg sånn, nei. Jeg skal saksøke eller nei, det, eller... Men jeg er sånn, jeg vet faen, han kunne sikkert ha gjort, men jeg tror ikke han gadd liksom jeg var en klubb-DJ i Norge, altså han blir seg ikke. Men det var også det at på det tidspunktet så, jeg spilte jo en del, altså ganske mye egentlig i Göteborg, litt i Stockholm, men mest i Göteborg, og ganske mye Malmo på det tidspunktet. Så det var litt sånn, jeg fikk aldri gigs i Danmark, så jeg bare, faen, jeg vil ha Danmark, men jeg kunne liksom, jeg følte at det var sånn feil å dra til Danmark og spille som DJ Soulshock. Ja. Så, ja, så da jeg bytta faktisk, så fikk jeg spilt der 2-3 ganger. Når du bytta til Nuno? Ja, så ja. Fikk jeg sånn 2-3 gigs der. På sånne, det var en annen fyr som het Karsten Schack, eller hva han kalte seg, som også var DJ, som booket meg et par ganger. Så det var jo chill. Men til slutt så var det sånn, det føltes helt sånn feil. Det var sånn, ok, greit, nå skal jeg prøve på det, og så slipper jeg den greia, og så kanskje jeg får gigs i Danmark også, og da slipper jeg den greia at det alltid er litt sånn, men det er noen andre som heter det, så var det sånn, føltes helt feil å hete noe annet. Og så, hvis jeg skulle spille et eller annet sted i Norge også, og jeg hadde brukt typ 10 år på å promotere det navnet, og så plutselig så bare, DJ Nuno, hvem er det? Liksom, det er bare weird. Men var det sånn, ja, fordi gikk du ned, fordi du bytta til Nuno sånn, ja. I 2009... Ja, og så bytte jeg til Mano Nuno rett etter, fordi det ikke føltes helt riktig med det andre, og så bare droppet hele driten og gikk tilbake til Soulshock. men var det sånn, fikk du mindre gigs? Fordi... Nei, jeg fikk ikke mindre gigs, men jeg følte selv at det var litt sånn, for folk som typ hadde kanskje følt med på hva jeg hadde gjort, så hadde det vært sånn, plutselig så er det noe annet. For gigset var jo der fortsatt, altså, det var ikke sånn, det kom ikke mindre folk på gigset, det var jo... Same. Ja. Oslo er så lite, og jeg spilte jo for det meste i Oslo, så det er ikke så mye å si. Ja. Og i utlandet så visste jo, det var ikke sånn at folk, det andre at det sto jo alltid noen også under tidligere DJ Soulshock, eller ja. AKA DJ Soulshock, så det var aldri noe problem sånn sett. Det var bare mer sånn for meg at det føltes litt sånn feil. Jeg har en gang i en tidligere episode startet med det som skulle være en fast spalte, som jeg tenkte skulle være 5 raske. Okay. Og så har jeg innsett at de spørsmålene jeg har valgt, de er ikke så lett å være rask på. Okay. Sånn at da kjører vi på med den faste spalten 5 treige. Okay. og da lurer jeg rett og slett på, for å bli litt bedre kjent med deg da, hvem er din favorittrapper? Og hvorfor? Er det noen som har svart sånn raskt på den? Nei, jeg har bare gjort det her en gang før, okay. Og da tenkte jeg, dette tar folk raskt, og jeg tror liksom, jeg så svetteperlene på Definite. Ja, den er veldig vanskelig, men jeg går for Black Thought. Ja. Ja. Og det er ikke noe grunn. Jeg synes han er den mest undervurderte rapperen ever.
Ja, det er ikke, han er liksom stadig sånn, en gang i året så er han på sånn flex eller sway in the morning. Nå, ja, men... Og så kjører han freestyle som gjør at jeg tenker sånn, ja, faen det. Jeg hadde glemt deg. Jeg tror det er fordi, siden han er med i The Roots, og The Roots blir sånn greie, så er han aldri blitt sett på som en... Men for meg så er han helt... Altså, ja. Favorittprodusent? Den er nok enda vanskeligere. Shit. Nå, eller all time, eller... det skal man få lov til å definere litt selv. Fuck. Ja. Altså, hvis du hadde spurt for sånn 10 år siden, så hadde det vært Timbaland, typ. Det tror jeg. Nå er det... shit, ass. Jeg vet faktisk ikke hvem det er nå. Det er, ja, vi går for Timbaland. Han var det i mange år, så han får bli der for det. Favorittskive? Den kan jo bli enklere og enklere nå, da. Fordi ja, det er ikke så mange er skiver. Skive. Nei. Ja, favorittskive, ja. Jeg kommer ikke på en favorittskive, men jeg kommer på den skiva som jeg kanskje har hørt på mest de siste sånn 10 årene, men det blir jo feil, for det finnes mye annet derfra før. Faen, det her er jo vanskelig spørsmål. Ja, den jeg hørte på mest de siste 10 årene er faktisk en mixtape som burde ha vært en skive. Det er J. Cole sin The Warm Up, ja. Som var egentlig bare en mixtape, men for meg så er det sånn helt sjukt skive som burde ha blitt et album. Ja. Ja. Så jeg går for den, så slipper jeg å tenke på alle de gamle, gode gamle som ligger der. Og favorittlåt... Hva er det som go-to? jeg går for... ja, men det er jo... Jeg hører på andre sjangre, sånn mye av mange andre sjangre sånn, også, så det blir veldig vanskelig. Men hiphop-låt, så kan jeg gå for The Roots og Common med den der Love of My Life, hiphop Love of My Life-låta. Den er jeg smått. Og hva hører du på mest nå om dagen? Ja, om dagen, det er ekstra vanskelig med deg som er DJ. De siste 2 årene så har jeg hørt mest på urbane sjangre, og så det vil si liksom, jeg vet faen hva man skal kalle det, urbane sjangre lenger, men det vil si hiphop og R&B og dancehall og mombaton og afrobeat og afropop og alt, ja, som går i. Men fra typ... alt fra Portugal, så klart, og Sør-Amerika til Nederland og Russland. Jeg bare hører, altså jeg skjønner ikke noe av det noen sier på russiske rap og nederlandsk rap, men jeg bare synes det er så annerledes, det er sånn samme greie, men veldig annerledes, så jeg hører mest på det egentlig. Ja. Ja, så jeg hører på sånn, det samme sjangrene som typ alle hører på, bare at jeg hører på det med rare språk som folk ikke gidder å høre på fordi de ikke forstår. Jeg tror det blir vanligere og vanligere, ja, da. Altså typ, okay, sånn bare sånn siste året så føler jeg at det er stadig noen som skal bare, åh, har du hørt den låta her? Den, okay, kommer fra der eller der. Og så, ja, er det sånn, åh, shit, hører du på det? Okay. Jeg tror, for liksom hiphop-interesserte, så tror jeg at det er liksom, det blir kanskje litt mer vanlig. Men det funker ikke ute sånn på byen. Nei, det er... Så, nei, men altså greier at det finnes veldig mye liksom bra liksom klubb, dansbar musikk fra de landene, men jeg, altså, jeg kan ikke spille en russisk klubblåt i Oslo, eller jeg kan det, jeg prøvde det en gang, og da var det en jente som bare, woohoo! Jeg bare, ok, hun er russisk. Og da spilte jeg den i typ, ja, 45 sekunder, så bare, takk skal du ha, enjoy, og så bytte etter noe annet. Men ja. Men, altså, fordi det er jo en ting jeg helt klart merker nå, at når jeg begynte med radio, og lage radioprogram, mm, så må man jo kanskje legge seg litt etter, man må finne en sånn kryssning av det jeg har lyst til å spille, og det folk, det du må ha med for at folk skal, ja, skjønne hva du driver med, eller, ja, har hørt om noe før. Heavy struggle, det der. Men er det like sånn bestandt enda, at... Eller er folk mer oppdaterte, du som spiller ute og liksom ser sånn middelbar reaksjon?
Har du, før så var det veldig sånn at du måtte ligge ganske langt tilbake i tid da. Ja. Men er det det enda? Eller har vi begynt å nærme oss sånn at gapet mellom hva som alle har hørt om til hva som er nytt er? Også, det er kanskje nærmet seg litt, fordi også, for 10 år siden så er det sånn, det jeg likte, begynte jeg å spille og cleara gulvet med det, og så gikk det 6 måneder, og så begynte folk å spørre meg om det. Nå er det sånn at hvis jeg spiller på klubber hvor jeg spiller litt mer kommersielt vennlig urbanmusikk, så vil de ha litt eldre ting. Ja. Men hvis jeg spiller på klubber hvor det er litt mer sånn, altså på liksom Tush i Oslo da, for eksempel, så da kan jeg spille nyere ting, og folk er, nå er de typ, nå er det blitt sånn, det kommer jo ut så mye, ja, og det er umulig å føle med på alt. Ja. Så nå kommer faktisk folk til meg og bare, hei, kan du spille den? Og jeg bare, hei, hva er det her for noe? Ja. Det har jeg ikke hørt om, og så sjekker jeg det, og bare, oi, shit, det var fett. Ja. Og det skjedde typ aldri før, så nei, det, ja, før for sånn 8-10 år siden, så sånn, du kunne ikke komme opp til meg i klubben og spørre meg en låt som jeg kunne spille ute, som jeg ikke hadde hørt om, fordi det var mye mindre utvalg også, ikke sant? Ja. Og så var det sånn, jeg brukte seriøst 8 timer hver dag på fire musikk, det var sånn, det var det jeg gjorde. Men nå er det, da er jeg bare gitt opp, så det er sånn, jeg føler meg litt nok til at jeg får de nye tingene, og så, det er helt umulig. Det har blitt så lett å gi ut musikk at folk bare gir ut, det kommer ut sykt mye, det er umulig å følge med. Men apropos det da, så er du jo ute med musikk selv. Ja. Hva? Det har jo blitt så lett, ikke sant? Ja. Nei, men altså, jeg tenker han, fortell litt om musikken du lager, og hvorfor gjør du det, på en ja, måte? At, hva er det? Nei, altså, jeg lager jo da alle de, jeg prøver å lage de sjangrene, eller de subsjangrene som jeg hører på andre språk, men på norsk, fordi det finnes ikke, eller det finnes ikke så mye av det. Så det er egentlig bare det at jeg, det er en type sound da, som jeg hører mest på, som ikke blir lagd i Norge, eller så er det sånn veldig få som lager det. Og jeg vil jo høre på det på norsk, så da bare lager jeg det selv, egentlig. Ja. Men nå har du gitt ut 2 låter, ja. Rist og Voodoo. Mm. Fortell kort om de 2 låtene. Er det noe liksom sånn voldsomt bak de, eller er det mer sånn det er, fonetisk høres bra ut? Det er klubblåter, så det er ikke noe, altså, det kommer nok litt ting senere som er litt mer gjennomtenkt og litt mer tekstbaserte, men de to er egentlig bare klubblåter. Så det meste av det jeg lager høres kanskje ut som sånn sommermusikk, fordi det bare blir sånn. Men, og da blir det automatisk veldig sånn, jeg vet ikke, klubbaktig da. Ja. Eller jeg lager klubbaktig sommermusikk, så det blir veldig sånn, alt høres ut som sommer, og alt er veldig sånn dansbart, og teksten er ikke sånn dype greier, det blir sånn weird for meg å rappe om noe veldig seriøst over en dancehall-bit, liksom det. Ja. Men du gjør jo alt selv, du produserer og ja, tekstskriving og... Ja, alt annet enn mixing og mastering. Jeg orker ikke sånn der nerding, sitte 10 timer og turne på sånn der, prøve å tweake en kick-tromme. Det er folk som elsker det. Det er bare, hør forskjellen! Jeg bare, jeg hører forskjellen, men du satt der i 5 timer. Jeg skjønner det ikke. Så det er jo bra at noen gidder det, for det er jo helt sykt hva det kan gjøre. Men ja, så jeg gjør alt annet enn mixing og mastering. Men du, det glapp litt ut av deg, Estad, for du sa jo det at når du var hjemme i Portugal, før du flyttet til Norge, så DJ-et du og rappet du. Ja, stemmer. Så det er på en måte litt sånn full... Du er litt sånn tilbake. Så jeg rappet først, egentlig. Ja. Så jeg rappet først, og så... Det gjorde jeg, altså, fra... Jeg vet ikke, de fleste som sikkert som rapper er sikkert sånn der, ja, fra jeg var så liten. Men jeg kan sikkert gå tilbake til jeg var sånn 12 eller noe, og da allerede begynte å rappe litt, ja, og skrive og sånn, så
tror det ble noe jeg liksom begynte å liksom dra ut på byen, og så var det en annen kompis av meg som DJ-er på en annen klubb i Lisboa. Og så, da var jeg sånn 16-17. Folk drar ut på byen litt tidligere i Porto. Så da så jeg at han spilte, og det var sånn, oh shit, ja, det her er jo perfekt for meg. Jeg har jo største CD-samlingen i nabolaget, og han spiller jo ting jeg liker, og tjener penger på det, og får gratis drikke, og har det gøy, og kanskje jeg blir prøvet på det, og så spurte jeg han om noe tips og sånn, og så han bare ga meg liksom et par timer med DJ-undervisning med plattespillere, som er så to sånne runde roterende ting som man putter vinyl på, som lager lyd for de som... fordi... jeg tror nok akkurat denne podcasten her, så jeg tror jeg folk er ganske bevandret i vinylkonseptet. Ja, det er ikke så mange som er det lenger. Men ja, så ja, fikk jeg liksom øve meg litt der, og så fikk jeg låne en plattespiller av en annen kompis som hadde tre stikker, fordi han skulle ha en til øvers, just in case noe gikk hjert. Så jeg fikk låne den, og da drev jeg å mikse låter. Jeg tror jeg koblet da en CD-spiller til en mikser, sånn at jeg spilte en låt fra CD-spilleren, og så skulle jeg mikse med plattspilleren på andre siden, for det var sånn, sånn kunne jeg liksom øve meg da, ja. Siden jeg ikke hadde to. Så gjorde jeg det en stund, det helt til jeg bare solgte alle CD-ene mine og kjøpte vinyl for det, og sparte nok skiver til at jeg kunne spille en hel kveld ute, og så ja. Begynte jeg med det der da. For, ja, når jeg var, jeg tror første giggen var da jeg var 18, og så jeg tror det var typ en uke etter bursdagen min når jeg ble 18, så ja det, og det gikk bra den første? Ja, det var helt, og så hendene mine skjelva når jeg skulle ta på stiftene på platen og sånn, det var morsomt, men det gikk kjempebra. Men det er sånn, det tror det fortsatt er sånn for de fleste som spiller ute for første gang, skal spille ute for første gang, alle venner dine kommer, ikke ja. Sant? Pluss at jeg hadde nettopp hatt bursdag. Så det er plutselig sånn 100 stykker der, og bare alle kjenner deg, du vet hva de vil høre, og så er det så stas at du har blitt DJ. Så det er sånn samme nå. Alle som begynner å spille, første gig, så er det sånn alle venner der. Det er når du begynner å sende dem invitasjoner for å dra på liksom 30 events i måneden, og det er alle som har meg på Facebook har sikkert... Har hatt et anstrengt forhold til deg en eller annen gang. Ja. Så ja, når du begynner å få det, så er det sånn, nei, fuck it, jeg kan... Se, jeg kan gå og liksom dra dit neste gang, eller jeg orker ikke. Men når det er sånn første gangen, så er det sånn viktig at folk orker. Så det gikk jo kjempebra, det. Men det er, ja, for det er jo litt sånn som nye artister også, at de blir litt lurt av sitt første slipp, for det er så halleluja-stemning når første låta kommer, at du tror at det skjer på nummer to, og så er alle sånn, ja, men du, jeg delte jo forrige... Ja, delte forrige posten. Ja, ja. Så skal jeg det nå, liksom? Ja. Ja, så er, ja, det andre er hvis du da plutselig slipper sånn fem låter i løpet av et år, så er det sånn, kanskje du gjør det på andre, og så litt mindre på tredje, og så er det sånn, hei nå, kan ikke drive og poste låter for deg hver måned. Så ja, ser du den. Men Portugal, fortell litt om og som var liksom det urbane miljøet på den tiden. Altså, Portugal, det er jo, så vi hørte mest på fransk rap, for eksempel. Det var litt annerledes. Når jeg kom hit, så hørte jo alle på amerikansk rap, ja. Og for meg så var det veldig weird. Ja. Fordi fransk språk er mye nærmere liksom, portugisisk enn det engelske språket er. Ja. Så siden vi ikke hadde en sånn etablert sånn hip-hop verden i Portugal, så hørte vi for det meste på fransk rap. Vi hørte jo så klart på litt ting fra liksom New York og West Coast og alt mulig, men det var ikke sånn på det nivået. Så når jeg kom hit, så begynte folk å snakke om sånn der, jeg hører bare på liksom southern rap og sånn, og jeg bare, what? Hvorfor det? Altså, her var folk litt mer sånn interessert, altså så interessert og så oppdatert. Det andre at folk, vi har jo ikke like mye tilgang til, altså for det første så hadde vi ikke penger, for det andre så hadde vi ikke like mye tilgang til platter og alt mulig. Det var sånn en platebutikk i hele Lisboa, og det er sånn,
Lisboa er mange, mange millioner mennesker. Så det sånn, det var en platebutikk. Jeg måtte dra dit hver dag og vente på den der bestillingen de hadde gjort. Og så heldigvis så ble jeg kompis med han ene fyren, så han sparte den ene skiva til meg nesten hver gang. Sånn, hvis jeg visste at noe skulle komme, så sparte han den til meg. Men det var sånn, de bestilte 2-3, fordi de kunne ikke ha noe til øvers, fordi de måtte jo ha business, og hvis de hadde noe som ikke solgte, så tappte de penger. Så det var veldig sånn vanskelig å få tak i hiphopmusikk. Det var sånn ett radioshow som gikk i sånn halvtime-time en gang i uke, og da spilte, da var det sånn han ene DJ'en som jeg, vi var så få da, sånn han ene DJ'en som jeg kjente som spilte liksom ting han lagde hjemme og noen franske låter og sånn. Det er, så det var veldig annerledes. Så annet enn det, så var det sånn, det var ingen klubber som spilte hiphop. Det var sånn, ja, det var da når jeg begynte, så var det plutselig en klubb der jeg kom fra som spilte den gang i måneden. Annet enn det, så måtte man som litt lengre, måtte liksom ta toget til sentrum av Lisboa, så det var sånn 40-45 minutter, og da da var det kanskje 2 steder hvor de spilte hiphop på typ mandager og onsdager eller noe sånn, de dårlige dagene. Og det var mest R&B da. De spilte egentlig ikke så mye hiphop, fordi da var det ja, som regel sånn skyteepisoder og crazy shit, så de ville ikke det. Så det var liksom R&B, og så prøvde alltid DJ'en å snikke inn litt hiphop sånn etter klokka 4 når de fleste sånn fucka folk hadde dratt, så begynte han å spille det. Ja, det er det andre. Klubben er jo åpen til sånn 6-7 på morgenen, og når ja, de stenger så åpner det andre, så vi var der ganske, ganske lenge. Ja, det er en del land som har skjønt det konseptet der, bortsett fra her, ja, kanskje. Ja, det funker jævlig bra. Da slipper jo politiet å dille med masse folk klokka 3 på morgenen som går ut samtidig dritta, sultne og sure fordi de ikke får drikke lenger. De drar liksom gradvis litt og litt alle sammen. Ja. Og så kan de også bare, hvis de skal ha mer drikke, så kan de bare kjøpe det på bensinstasjonen og ta det med seg hjem, så de slipper å krangle seg. De slipper også å drikke så mye de kan siste halvtime i barn, fordi de ikke har noe drikke hjemme. Så de blir litt mindre fulle. Det, ja, det er ganske sykt da den der barn stenger. Å, da må jeg ha 10 enheter. Ja. Ja, det, og jeg er alene. Ja. Funker bra. Og så er de sultne og skal hjem og lage seg pizza helt dritta og starte brønn. Og det er, det er kanskje sånn rart å liksom tenke på å ha liksom, at å ha tilgang til alkohol mye mer gjør det bedre, men det er jo egentlig ganske logisk også, fordi det er sånn, det blir plutselig ikke så interessant og så du trenger ikke å ha den der, oh my god, jeg må drikke så mye jeg kan nå. Det er sånn, du har tilgang til det hele tiden. Du trenger ikke å vente til klokka 12 til å kjøpe den en gang. Du kan bare gjøre det hele tiden. Det hjelper oss. Danmark har jo skjønt det de også. Danskene har jo sånn at en klubb åpner når en stenger, og Sverige har jo det noe, de har jo noen klubber som er oppe til 6 og sånn. Ok. Men i Stockholm og sånn, det har jeg ikke fått med meg. Spybar er vel oppe til 6 eller noe sånt, kult, tror jeg. Ja. Men ja, fortell om ferden til, hvordan havna du da i landet du ikke hadde hørt om med menneskene du ikke visste fantes? Altså, jeg visste at de fantes sånn knapt. Jeg hadde møtt liksom et par av de da. Så jeg bodde, stedet jeg bodde i Lisboa, Cascais heter det, så er det veldig mange, det er typ 4-5 internasjonale skoler da, så det var sånn amerikanske skole, franske skolen, og 2-3 sånn engelske skoler, der det er bare utlendinger, og så utlendinger i Portugal er forresten ikke det samme som utlendinger her, utlendinger i Portugal er de med masse penger som flytter dit for å nytt være, så det er bare utlendinger på disse skolene, så var det jo en del da norske, ikke så mange, men som gikk der, så jeg kjente jo et par av de, og så på en eller annen tidspunkt så dro jeg i militæret, og så kom jeg ut av militæret i Portugal, og så hadde jeg egentlig tenkt å flytte til New York, da jeg har litt familie, jeg har kusiner som bor der, fordi jeg skulle jo flytte dit og være DJ der borte og sånn. Make it big. Ja, ja, for det var jo drømmen, altså, det var jo liksom, du vil jo dra dit
hiphopen kommer fra, og det, jeg er helt skadet. Men i hvert fall, men da hadde jo kjæresten min var da norsk, hun bodde i Portugal, men hun var norsk, og vi hadde vært sammen i sånn 1,5 år eller noe. Og hun skulle flytte til Norge for å gå på Bay, og jeg skulle flytte til New York for å DJ. Ja. Og så var det sånn, ja, men du skal jo flytte uansett, kan ikke du bare bli med og liksom sjekke ut Norge og ha en liten ferie der, og så hvis du hater det, så det er ikke så, du skal jo flytte uansett, så må du jo pakke og ha lite ting med deg, og det er liksom så enkelt. Så jeg bare, ja, da får jeg jo reise til Norge og sjekke det ut, så jeg kom jo på sommeren, og det var jo fantastisk. Jeg bare, det her er jo dritbra. Det ble lurt. Kan jo kanskje bli her. Og så gikk jo billetten min tilbake til Portugal ut, og jeg bare, ja, jeg dropper det, jeg blir her, det er jo dritbra. Og så kom jo vinteren, og det var dritmorsomt, jeg bare, snø og greier, jeg hadde aldri sett snø. Stod faktisk på snø første gang med han Marius fra Karpe. Jeg bare, hva er det her for noe? Han bare, ja, dette er jo snø, og jeg bare, men faen, det er jo sånn bittesmå greier. Jeg hadde sett på meg at det var som på filmer, du vet, sånne store flakker. Så ja, så ble jeg her litt, og så var vi sammen i kanskje sånn 2 år til eller noe, og så vurderte jeg da å flytte til New York da, men så jeg var jo i New York et par ganger og vurderte saken, og var og besøkte liksom både familie og venner, og det var sånn, nei, jeg tror jeg ble litt sånn for vant til Norge, da jeg egentlig var som en fyr fra New York, som typ hustler og jobber hele tiden og er på den 24-7, og folk her var liksom, ja, men nå er jeg i parken, og jeg skal grille litt. Jeg sender deg en mail i morgen, jeg. Så de var liksom, ja. Ting gikk litt saktere her, så jeg var egentlig den som alltid var på ballen litt mer enn de andre. Så jeg ble typ vant til det, så når jeg var der og plutselig bare så at alle løp rundt som gærninger, så ble jeg stresset av det. Så jeg bare, nei, jeg tror ikke det er noe for meg, ass. Så ja, så da ble jeg jo her, og koser meg fortsatt. Men fortell litt om liksom første møte med sånn det norske hiphop-miljøet da. Det husker jeg faktisk helt perfekt. Fordi når jeg da kom til Norge, så dette var vel i, jeg vet ikke, 2001-2002. Da skulle jeg på en hyttefest med da klassen til kjæresten min på den tiden. Hun var fra Kolbotn, så hun skulle ha en sånn hittefest med alle venner fra klassen sin som hun ikke hadde sett på typ 2 år, fordi hun hadde jo bodd i Portugal. Så da drar jeg på denne festen med de triple XL-buksene mine og caps baklengs og hele pakket, og så er det bare masse sånn, hva skal man si, sånn vanlige norske folk, og så er det sånn en som har på seg store bukser og caps, og jeg bare, ok, han vet. Så dette var da Marius, en som heter Marius fra Carpe Diem, som gikk i klassen til da ekskjæresten min, eller samme klasse, eller kjente noe fra klassen, eller noe. Så han var jo der, så han bare, hei, han kom opp til meg og bare, hei, du, hører du på hiphop, eller? Jeg bare, ja, obviously, så bare satt vi oss ned, og så snakket vi litt, og så sa han at han hadde en rappgruppe, og så bare, ja, det er så kult, jeg rapper jeg også, og så bare, ja, kult, kanskje vi skal lage noe sammen. Og så, ja, så han bodde jo i Kolbotn, og kjente da kjæresten min, så det var sånn enkelt kobling der, så jeg begynte jo å dra til han sånn en gang iblant, og skulle som han hadde da en rappgruppe som het Saks og Klipp. Og han sa liksom, kan ikke du være feature med på noen låter? Jeg bare, ja, ja, kult. Så sa jeg, har jo ikke noe annet å gjøre her, og det høres jo fet ut. Så bare, ja, fordi ja. Hvordan hørtes norsk rap ut for deg? Altså, jeg hadde jo fransk, tysk og latinsk språk på skolen, så for meg så hørtes det litt sånn dårlig tysk, og så tysk som var litt sånn rar. Så jeg synes det hørtes, og jeg hadde jo hørt litt på tysk rap også, så det var ikke så langt fra det, men jeg antar ikke hva de snakket om på de låtene, og hva tekstene handlet om og sånn, så de drev og rappet om sånn bestemors dildo, og så kommer jeg og har sånn seriøs sånn engelsk rap, da det skal være sånn, du vet,
på den tiden, så var det sånn, du skulle være tøff, og du skulle ha bars. Så kom jeg med det, mens de da rapper om bestemors dildo på samme låt. Det var bare helt skadet. For de fortalte deg ikke hva de sa, liksom? Nei, de bare, ja, vi rapper om, det er bare sånn, bare rapp om hva du vil, det er bare kult det, og sånt. Så det var sjeldent sånn tema. Og så vi spilte det, og så... Marius hadde da en PC hos seg med noe Fruity Loops som han lagde beats på, og så hadde han en mikrofon koblet rett inn i maskinen. Det var ikke noe lydkort eller noe, det var rett inn. Og vi hadde liksom en take, ingen ad-libs, ingen, altså det var ikke bare... Du måtte ta alt på en take uten ad-libs, og det var sånn ingen kompressor eller reverb på stemmen eller noe. Men hadde du recordet før det? Ja, da hadde jeg recordet et par ting i Portugal. Ja, ja på litt... litt bedre. Litt bedre premisser. Ja. Men fordi det gikk jo... Du ble jo via Marius connected med... Ja, og så via, det som skjedde var da at jeg ble da, så jeg var feature med på sånn 2-3 låter de hadde, og så spurte han meg om å bli med i gruppa, og jeg husker ikke om jeg liksom rakk å bli med i gruppa eller ikke, fordi den slutta jo kort etter det, men jeg rakk i hvert fall å bli med på, vet ikke, 4-5 konserter. Ja. For da var det, de hadde faktisk et par konserter på sånne der ungdomsklubber og jams og sånn. Så, men da drev vel også Marius den undergrunn.com Det gjorde han nettsiden. Også, det stemmer. Det hadde jeg helt glemt. Du la ut masse musikk for andre. Det hadde jeg helt glemt. Da la jeg faktisk ut 2-3 låter selv. Men ja, så jeg ble jo med på noen av disse konsertene. Den ene var da på Rute 66, og der skulle vi opptre med ja, masse andre folk, blant annet da Cameron Alley og Carpe Diem på den samme dagen. Så jeg er jo opptredde, og så møtte jeg da Cameron Alley, som syntes at det jeg gjorde var fett, og så skulle de liksom være feature på en av mine sololåter. Så vi begynte å snakke, og så, ja, vi... Ja, vi ble jo venner, og jeg ble DJ-en dem så hele pakket. Og samme dag skulle da Karpe opptre, på det tidspunktet hvor de gikk med ryggsekker, og og de var faktisk, de skulle være de siste som skulle på, fordi de var jo the stars of the night, selv om det var et utested for sånn 100-150 folk, så var de fortsatt, de hadde begynt å få litt buzz på liksom skolene og sånn, så det var en del studenter som kom for å se på dem. Men folk begynte jo å dra ganske tidlig, så på en eller annen tidspunkt så kom de, jeg tror det var da Saks og Klipp skulle på da. Nei, Saks og Klipp skulle på, og så skulle jeg ha en greie alene etter de, og så skulle Karpe på. Men det fungerte tidligvis ikke, så de gikk til arrangøren og bare, nei, vi må på nå, eller så drar vi. Fordi da drar jo alle. Så det ble litt sånn der... ja, kan ikke du opptre etterpå? Jeg bare, ja, fuck it, ja, samme for meg det, det går fint. Så da opptredde de, og vi ble kjent der og da, og så etter det så holdt vi vel litt kontakt og snakket litt, helt til vi begynte å jobbe litt mer, og jeg ble DJ-dem så hele bakke. Mm. Men fordi, hva var første DJ-jobben du hadde? I Norge? Ja. Annet enn da jeg liksom spilte liksom før konsertene på en jam eller noe sånt, men da var det sånn, jeg tok med meg, nei, dette var etter faktisk, etter jam. Første spilljobb jeg hadde i Norge var faktisk på Urban Butikken på Byporten. Jeg ble sett med en fyr som jobbet der, og de pleide å ha DJs der på, i helgene. Så jeg fikk DJ-et der, og så etter det så ble jeg da, var det noen som kom forbi og hørte meg spille, og bare, å shit, du spiller skikkelig bra. Jeg driver en klubb, vil du spille der? Og da spilte jeg på noe som het OTB, som var en sånn en klubb som hadde sånne der skorpioner på bardisken, og sånne levende skorpioner som gikk rundt på bardisken, så det var helt syke greier. Så da begynte jeg å spille der, ja, hver fredag og lørdag, pretty much. Men typ åpne, liksom, for folk og sånn, for 500 kroner.
Men hva var liksom umiddelbar forskjell på liksom crowden hjemme og crowden? Og så forskjellen var at i Portugal så spilte jeg jo på vennene mine, så da spilte jeg jo liksom, og så da spilte jeg typ fransk hiphop og litt mer sånn ting som vi likte. Så jeg spilte som, jeg vet ikke, for de som hører på, hørte eller hører en del på fransk hiphop, så jeg spilte liksom NTM og Allianz Ethnique og sånne ting. Det var liksom undergrunn hiphop da. Ja. Og så kom jeg hit, og de skal jo ha liksom Christina Aguilera og alt mulig i klubben, så jeg måtte plutselig bare kjøpe masse pop. For meg så var det pop da. Så ja, kjøpe masse pop hiphop plater for å spille ute. Fordi det hadde jeg jo ikke. Så ja, så da måtte jeg plutselig begynne å ha som andre type ting. Så det var største forskjellen, men det var jo fordi jeg spilte jo på små steder hvor bare liksom venner mine og folk jeg kjente dro dit, og så det ble til at det var mer hiphop enn her. Her ble det mer sånn R&B og klubbvennlige ting. Men følte du at det var, Lisa, det sa du jo litt i sted, men det der at når du jobbet hardt, var det liksom lett å klatre litt som DJ i Norge? Det var det faen meg ikke. Nei, altså, for det første, så på det tidspunktet så var det jo ingen steder som spilte hiphop, sånn ingen steder som spilte hiphop. Jeg tror det var et eller annet sted som het Jackson eller hva det var, hvor de hadde hiphop en gang i uke eller hva det var. Jeg dro aldri dit, så jeg, I don't know, men, og så var det stedet jeg spilte på, der det var egentlig, jeg regner med at, fordi jeg husker at alle andre som spilte der, spilte house. Så jeg tror de begynte å boke meg for å spille som tidlig på kvelden, fordi jeg spilte da R&B og litt mer sånn treigere ting. Så jeg regner med at de egentlig ikke spilte det de andre dagene. Så det var ikke mange steder å spille på, så det gikk veldig, veldig sakte. Jeg spilte jo som sagt for 500 kroner, og etter hvert så begynte de å spørre meg om å lage plakat til kvelden i tillegg for de 500 kroner. Så det holdt liksom, de pengene holdt ikke til så mye, og så jeg måtte, det andre at alt var jo vinyl, så de 500 kroner, de holdt det sånn at jeg kunne kjøpe da 5 singler neste uke til å kunne være oppdatert og spille de låtene. Det var sånn, det var ingen penger igjen, for å si sant. Og så var det vel en eller to stykker som hadde begynt å lage sånne private fester, sånne private hiphop og R&B-fester, fordi ingen steder ville ha hiphop, fordi de hadde ikke troa på det, rett og slett. Så folk begynte å typ leie lokaler og ha fester. Så 2-3 av dem så meg spille der, og så begynte de å boke meg til disse festene, fordi det fant, altså, jeg vet ikke, det fanns ikke så mye annet å boke sikkert. Her og nå. Er det fordi jeg var billigst, fordi jeg ikke visste bedre? Så jeg spilte en del på de tingene, og så ja, begynte, på en eller annen tidspunkt så begynte klubben å skjønne at ok, hiphop og R&B funker, og da begynte det å bli mer og mer gigs. Og så var det kanskje ikke så mange som, jeg tror forskjellen var at jeg måtte jo ha penger til å spise og betale husleie. De fleste DJ'ene her på det tidspunktet, de bodde hjemme med mamma og pappa, og de gikk på skole sikkert, eller whatever, men de hadde liksom, de trengte ikke å spille på klubbene. Så når de spilte ute, så spilte de jo det de ville høre på, og det ble liksom sikkert det jeg hadde spilt hvis jeg var i Portugal. Men jeg måtte tilpasse meg, som gjorde da at klubbene ville boke meg, fordi jeg spilte mer sånn crowd-vennlig, og liksom prøvde å spille det de ville høre på, i stedet for å spille de der hip-hop-greiene som jeg digger på soverommet. Fordi jeg måtte jo få mest mulig gigs for å betale husleie og spise. Så jeg tror det var forskjellen. Så var kanskje, og så var vel ikke akkurat sånn kjempegodt betalt å være DJ for norske rappere heller? På det tidspunktet så var det ikke det. Men det var sånn, de, no, altså, jeg tror ikke jeg fikk betalt på noe som helst gigs jeg gjorde med liksom rappere de første så mange år. Det var litt sånn, jeg gjorde det fordi jeg kjente de, eller fordi de spurte meg, og det var mer sånn, på det tidspunktet så var jeg også gira på å spille. Jeg ville liksom spille ute fordi det var gøy, og liksom, jeg ville liksom gjøre noe. Jeg kjente jo ingen, så det var sånn, jeg hadde jo nettopp flyttet hit, så det var sånn,
hvis jeg ikke var på et eller annet sted og spilte, eller på en eller annen jam og ble kjent med folk og spilte musikk der og hilste på et par folk, så satt jeg basically bare hjemme, fordi jeg kjente jo ingen. Da satt jeg da, og, det var det andre, da satt jeg bare og øvde, basically, fordi jeg hadde ikke noe annet å gjøre. Så det ble sikkert derfor. Men hva tenkte du om, du sa jo litt om hva du synes om Saks og Klipp i sted, men Kamen Ali og Karpe da, når du så de for første gang? Altså, den største forskjellen var at både Saks og Klipp og Karpe rapper jo på norsk, ja. Så Kamen Ali rapper jo på engelsk, så jeg forsto jo faktisk hva de sa. Ja. Så, og på det tidspunktet, jeg tror Ali var 14, og så ut som Krusty the Clown, med sånne der caps og curler på siden. Og bare, når jeg sånn hilste på han, så jeg tror etterpå så var det noen som bare, vet du hvor gammel han er? Jeg bare, nei, han er 14. Jeg bare, what? Fordi han var sånn, han rappet som en 20-årig, og var liksom helt rå. Og det var på engelsk, så jeg kunne forstå det. Så jeg bare, ok, de må jeg jobbe med. Ja. Så derfor snakker jeg med de, og det blir sånn, shit, vi lager en låt, og det bare, ja, dritfett, vi kommer til deg, og da hadde jeg liksom begynt sånn smått å lage sånn beats, og liksom spille inn ting, sånn som jeg hadde sett Marius gjøre med sånn dårlig mikrofon. Bare at jeg prøvde å liksom ha litt bedre lyd og de sånne ting. Han gjorde det litt mer for gøy, tror jeg. Så han var litt mer sånn, han brukte mye tid på beats, men veldig lite tid på vokal. Vokal for han var bare sånn pint oppå. Så var det sånn en take, bare, ja, ja, det er bra. Trenger ikke å ta opp igjen. Og jeg var mer sånn, ok, vi spiller inn 30 ganger, vi legger på adlibs, vi tar sokken over mikken, for at det ikke skal være poppelyd og sånn. Sånn som han ikke helt god. Yeah. Jeg tror på en måte det er også veldig sånn typisk for norsk rap da, okay. Altså sånn, ja det er bra nok, okay. Det ord, det uttrykket er noe av det verste jeg vet, ja det er bra nok, ja. Bare hva mener du med bra nok, skal vi ikke gjøre det bra? Ja. Og liksom det der at folk er jo ikke akkurat sånn, de må jo ikke, altså ja. Sånn, så det blir kanskje det er litt mer sånn for gøy. Jeg tror det var derfor jeg da ble mest sånn, at det ble til at jeg begynte å jobbe med Kamen Ali, fordi Ali var, altså han var, ja, han var sånn som jeg var. Vi kunne sitte der i 8 timer til det hørtes bra ut. Og for meg så var det var det man skulle. Man skulle ikke bare, ja, ja, vi rapper litt, og så har vi det gøy, og det går bra. Og jeg bare sånn, men det kan bli bedre. Og det var sånn, ja, ja, men vi skal jo drikke øl etterpå. Det var sånn, ja, bare, ja men det her er viktig. Det var sånn. Så det var veldig, jeg tror det var derfor jeg ble liksom, begynte å jobbe med de som da gjorde at vi hadde et par gigs, og da begynte vi å ha flere gigs med Karpe, som jeg fortsatt var litt sånn, ja, men de var jo douchebag sist, og skulle som ha primetime, selv om det ikke var det eneste tid og sånn. Så jeg husker sånn de første gang vi møtte dem, så var det sånn, hei, hei, og jeg bare, ja, hvem tror de at de er, liksom? Ja, du har hatt deg litt på det. Går med ryggsekk og sånn, og prøver å late som de er noe sånn, skal ha primetime på, ja. Men det var sånn de første 2-3 ganger, men de var jo sykt hyggelige, og vi begynte å være backstage på alle scenen, så det gikk fort bort. Så ja, og så merket jeg også at de også jobbet masse og sto på, det var ikke som de fleste andre norske rappere på den tiden, nei, som var litt sånn, ja, yeah, ja, yeah, vi dropper på jam og spitter noen bars, og så drikker vi øl. Det var sånn, de jobbet hardt da. Så ja, jeg tror det var derfor jeg ble litt sånn, åh, de må jeg også snakke med, fordi de er seriøse. De er ikke her bare for å drikke øl. De drakk jo ikke engang. Men når ga du opp det å være rapper selv? Altså det som skjedde var at jeg ga ikke opp sånn bevisst. Det var mer sånn at jeg, for det første så rappet jeg på engelsk, og på det tidspunktet jeg kom til Norge, det var da alle begynte å rappe på norsk. Ja. Og så norsk rap begynte å bli større og større. Så jeg begynte å merke vel på en eller to av disse konsertene at folk liksom så på meg sånn rart når jeg rappet på engelsk. Det var som at, åh, jeg tror de trodde at jeg var herfra, men prøvde å liksom rappe på engelsk. Ja. Fordi på en eller annen tidspunkt, så jeg vet ikke hvordan det var før det da, men jeg tror jeg kom hit cirka da det snudde, hvor det var sånn, da var det plutselig kult å rappe på norsk, og rappe på engelsk ble teit. Ja. På en eller annen tidspunkt der. Ja, for det bare var litt sånn preget av å være litt sånn try hard.
Yeah. Åja, du skal bli internasjonal superstjerne, yeah, du? Yeah. Oh. Jeg vet ikke. Så da var det sånn, jeg bare, faen, altså. For den første så var det sånn, å rappe på engelsk var sånn weird for meg in the first place, fordi jeg rapper jo bare på, altså i Portugal så var det ingen som rappet på engelsk. Yeah. Det var helt, altså, unheard of, fordi folk i Portugal, sånn som i Frankrike, er sånn språket vårt, er sånn, det er veldig sånn nært, og vi hørte jo som sagt mest på fransk rap, fordi det lignet med på språket vårt, og alle skulle da gjøre det samme, men på portugisisk. Ja. Så å rappe på engelsk hadde aldri liksom crossed my mind engang, og så kom jeg hit, så måtte jeg jo gjøre det på engelsk, for ellers så forsto jo ingen det. Og så, ja, og så begynte jeg å merke at det ble liksom teit, og det andre var at jeg begynte da å bli spurt av liksom Cameron Ali og Carpe og liksom Saks og Klipp og alle disse folkene om liksom, å, kan du være med fordi vi trenger en DJ? Ja. Eller, å, kan du være med fordi det skjer ingenting før jam, så kanskje du kan spille noen skiver, og jeg bare, ja, kult, for da får jeg litt oppmerksomhet, da får jeg navnet mitt på plakaten. Ja. Og så begynte det å bli sånn at jeg måtte jo ha gigs i helgen, fordi jeg måtte jo ha penger til mat, så det, jeg tror det ble rett og slett til at sånn, ok, DJ-greiene betaler husleie, så rappingen må liksom vente litt, og så må det vente litt, og vente litt, og vente litt, og så ble det bare sånn alltid liksom, sånn sidegreie som jeg begynte å bare gjøre for meg selv, fordi det kom ingenting ut av det. Så det var ikke vits. Men Carpe var sånn, du bare ble sånn, kan ikke du DJ for oss? Ja, det var bare sånn, altså, jeg husker det ikke, men de hadde jo ingen DJ. Jeg tror ikke de hadde DJ til det da. Jeg tror på som de fleste jams, så var det en fyr som spilte typ musikken til alle. Ja. Stod der og putte inn CD-ene, eller minidisken, eller hva det var. Så på en eller annen tidspunkt så tror jeg at det sikkert ikke var noe DJ der, eller at de spørte, ei, kan du spille låtene våre? Og så regner jeg med at, og så jeg var jo DJ, de fleste andre som gjorde dette var jo ikke DJs. Ja. Så jeg klarte faktisk å trykke på play, når de liksom kua bare, ei, kjør, eller jeg begynte å liksom gjøre det riktig, og så kutte jeg liksom lyden på liksom riktige stedene og sånne ting. Så jeg tror det sikkert derfor, så bare, å, kult, han er faktisk DJ. Men det må jeg også innrømme at det husker jeg med deg, at liksom, at du faktisk var on point som DJ, og det var noe man la merke til. Mm. Det var ikke en kompis som trykket play, det var... Ja, så jeg tror det var derfor de begynte å spørre meg om å gjøre det, og så på en eller annen tidspunkt, så begynte jeg da å få sånn 500 kroner for en gig. Ja. Eller sånn, åh, vi henter deg, og vi betaler for taxi hjem, så får du noen drikkebonger. Jeg bare, åh, shit! I made it! Ja. Jeg får drikkebonger og taxi! Så ja, så begynte det å bli liksom litt penger her og der. Men jeg tror det er en del som altså det er jo ikke blitt borte. Altså den der, det er bra promo for deg. Mm. Det er jo noe folk sier enda. For meg på det tidspunktet, så var det jo, altså hvis noen har sånn, vil du spille før en eller annen konsert, for sånn, du vet, på en klubb med 50 folk, med rappere som ikke har gitt ut noe nå, for promo, det er sånn, det er helt weird, men for meg på det tidspunktet, det var sånn, jeg kjente seriøst ingen når jeg kom hit, sånn, ingen. Ja. Så for meg så var det sånn, det er jo dritbra promo, jeg kjenner ingen, så da er det sånn 50 stikker som jeg kan hilse på, og bli kjent med, eller som leser navnet mitt på plakaten, det var faktisk bra promo for meg. Hva var det, Cam & Ali er jo, en gruppe som er litt glemt nå, fordi de var jo superhypet en periode, og var liksom next to blow. Yeah. Hva sitter du igjen med som en sånn høydepunkt fra den tiden med de da? Og så høydepunkt for meg, for liksom Camerley hele greia, så tror jeg det var da vi vant publikumspris på Bilarm. Det var sånn kjempestort. Det var sånn, oh my god, we made it. Og så var det liksom, først så var jeg DJ'en dem sånn on the side, og så plutselig var det sånn, ja, vi vil at det skal være vår fast DJ, og du skal være med i gruppa. Og jeg bare, men det heter Cam & Ali. Og så spør jeg, ja, du blir N da. Jeg bare, altså, det funker ikke. Ja, men du er med uansett. Og så begynte de bare, uansett hvor mye vi fikk betalt, så delte vi det på tre, og uansett hva vi gjorde, så var jeg alltid med på shoots og sånne ting. Så jeg sånn, de skulle inkludere meg, og det synes jeg var sånn dritfett, fordi
jeg hadde jo ikke noe annet her å gjøre, så det var jo kult. Og det, og det står jo faktisk igjen nå når jeg liksom sitter og lest, googlet og filtrert søk på deg alle mulige måter, så er det jo ganske mange sånn kanale intervjuer hvor du er med. Og, og jeg gjorde jo et jeg også, okay. Når vi var Schmuck Crew, så intervjuet, og jeg jobbet med dere, men så intervjuet jeg Cam & Ali for King Size, og da husker jeg vi hadde sånn fotoshoot i Karl Johan, husker du det? Når dere satt og spilte sånn kort midt i Karl Johan på sånn lite bord. Jeg husker vi drev å kaste kortene og liksom skulle late som om det var skikkelig engasjert i spillet og sånn, det var teite greier, men det var kult. Men da var det sånn, da bare merket du hvor lite miljøet var, fordi da var jeg journalist, fotograf og med i crewet. I crewet. Så det var det hadde alle hattene på en gang. Ja, det var sjukt. Men det var jo også veldig viktig da også, altså, at du skulle, du var med i gruppen da. Ja, ja, så de var skikkelig med på det, og jeg var litt mer sånn, jeg bare, kult at dere vil det, men så, det ble litt sånn det samme som det ble med Karpe etter hvert. Ja. Når det liksom ble DJ'en deres, så ble det også til at det er sånn, de bare, de ville inkludere, men det var sånn, hei, jeg er ikke med på å produsere låtene, jeg er ikke med på å skrive låtene, jeg trykker på play og stopp, og it doesn't make much sense, fordi det er sånn, dere gjør det, og dere gjør det. Jeg er bare som i bakgrunnen, så det er sånn, de ville inkludere meg, men det føltes litt, det ble litt sånn, ja, jeg er med, og takk for det, men følte meg aldri sånn en del av gruppa, skjønner du hva jeg mener? Fordi jeg var ikke så involvert, sånn sett. Jeg var involvert med å planlegge liveshows, men det var ikke sånn, og så Cameron Ali og Carpe Shows og da, var ikke som Carpe Shows er nå, med Pyro og alt mulig. Det var sånn, når skal jeg stoppe låta? Ja. Når skal vi sette på den? Hvilket rekkefølge det skal være, og hva, hvem som skal frem, og det var sånn veldig sånne få ting da. Så det var ikke den store utfordrende jobben. Så jeg synes det var mer morsomt å spille ute på byen, fordi da trykket jeg ikke bare på play og stopp, og liksom backa opp de få ordene som jeg kunne, eller som jeg syns passet her og der. Ja, fordi du, jeg husker når du liksom, ikke det at det var en sånn kjempe big deal, men jeg husker det der at du var sånn, ja nei, nå skal jeg ikke være live DJ, nå skal jeg satse på å være klubb DJ. Jeg tror det var veldig sånn, jeg tror både de og Cameron Ali og de, og så alle de synes at det var skikkelig teit. Ja. De bare, nei, men hallo. Jo, nei, jeg tror ikke, jeg vet at de synes det var kjemperart. Ja, ja, de bare, men hallo, og så... Og det var jo liksom da det begynte å pike også. Det var jo da det var liksom store jobber og ting var liksom. Bra. Og så var det litt sånn, men det andre var at det var litt sånn, jeg husker at det var litt sånn, veldig sånn, sette dem ned og bare, og så, jeg skal slutte. Og de bare, hæ? Sånn, hvorfor det? Det ble, men for meg så var det litt sånn, og så jeg, for den første så var det sånn, jeg var jo DJ'en til både Carpe og Cameron Lee når de ikke hadde en dritt. Ja. Og da følte jeg at det var sånn, jeg støtta det og var sånn, ok, jeg gjør det fordi det trengs. Ja. Men på en annen tidspunkt så var det sånn, nei, dere kan få hvem som helst til å stå der og trykke på play og stopp. Ja. Og på en eller annen tidspunkt, greia var at de skulle spille inn appen, og da var det konsertstopp i sånn 6 måneder. Ja. Og det var sånn, hva skulle jeg gjøre de 6 månedene? Ja, ja, da spilte jeg ute på byen. Ja. Og så skulle de da begynne alle gigsa etter det, men på en eller annen tidspunkt så skal de ha konsertstopp igjen og spille inn, og, ikke sant? Og de 6 månedene så har jeg plutselig ikke noe jobb, ikke sant? Så det ble veldig sånn, jeg bare, ok, jeg, for det første, dere kan betale hvem som helst halvparten av det dere betaler meg til å trykke på play og stopp, så dere sparer penger på det. Ja. For det andre, så er det sånn, jeg får mye mer betalt for å spille ute, og jeg vil jo være med dere så mye jeg kan. Så typ, hvis jeg ikke spiller et eller annet sted, så vil jeg så klart være dine enn deres. Men for det første så kan jeg ikke sånn turn down en gig for så mye, og så få for å være med dere når jeg får betalt så lite, fordi jeg må betale husleie. Og i tillegg, så dere kan spare så masse penger, fordi de skulle liksom gi meg nesten like mye som de fikk. Ja. Og det var liksom... fordi jeg var med, men jeg følte at det var helt feil å få betalt det når de kunne, altså hvem som helst kunne trykke på play og stopp. Så jeg føler det er ganske ulikt av hva
veldig mange andre mennesker hadde tenkt i samme situasjon. Ja. Veldig mange andre hadde tenkt jackpot, men du bare... Nei, men også greit var at vi var jo crew, og så det finnes ikke så masse av det nå, men det var sånn, vi var crew liksom, det var sånn, vi skulle jo liksom hjelpe hverandre og være der fra hverandre, og den ene måneden jeg ikke hadde penger til husleie, så skulle de hjelpe meg med det. Ja. Og hvis de plutselig satt fast et eller annet sted, så skulle man hente de, og så man gjorde alt for å hjelpe hverandre. Så det var sånn, som et crew, it made more sense at jeg skulle da branch out og gjøre noe annet, fordi det trengtes ikke at jeg skulle trykke play og stoppe lenger, fordi de hadde begynt å bli store. Og så var det sånn, for meg så var det mye mer spennende å spille ute. Det var sånn, jeg fikk liksom litt mer tilbakemeldinger og litt, det var sånn litt mer sånn, jeg gjorde noe. Jeg var ikke sånn bare i bakgrunnen og trykket på play og stopp. Så det var sånn mer sånn, jeg følte at jeg faktisk gjorde noe. Det føltes veldig sånn at jeg bare liksom var lead-tekniker for de da, skjønner du hva jeg mener? Og det var ikke så viktig at de burde betale meg en tredjedel av det de fikk nesten. Men har du, sånn som når du var i Spektrum og så Karpe da, tenkte du på sit-down da, at oi. Nei, faktisk ikke. Jeg var sånn sykt stolt. Jeg bare tenkte på de gigsa vi hadde når det kom tre folk, og de sto der og skreik og var hypet som om det var 5000 folk. Ja. Jeg tenkte på det skikkelig. Men det andre at også, Marius var jo liksom en del til at jeg ble DJ'en deres. Ja. Ikke sant? Og Marius var jo med og produserte de første låtene. Ikke sant? It made more sense for meg at Marius skulle være der egentlig, enn jeg som bare spilte med noen ganger og prøvde å hjelpe til på en eller annen tidspunkt, men det var ikke helt. Så det hadde vært så klart vært sykt fett å kunne vært på en så stor scene. Ja. Det må være helt sykt. Men jeg sitter ikke igjen med sånn, kanskje jeg ikke skulle ha gjort det. Fordi liksom, jeg fikk mye mer ut av å gjøre ting selv, enn å liksom være han fyren som bare trykker på play og stopp. Ja. Jeg tror det var sånn, for liksom DJ som typ involverer seg på det tidspunktet, så kunne jeg ikke en dritt om musikkproduksjon eller, ikke sant? Nei. Så for de som faktisk er med på å liksom gjøre ting, så føler jeg at det er mye mer sånn, de føler seg som en del av gjengen, da. Så en del av gruppa. Enn hvis du bare trykker på play og stopp, som sagt. Det blir mye play og stopp i denne gruppa. Ja. Men jeg husker første gang jeg var hjemme hos deg, da bodde du i en sånn bitteliten leilighet, som jeg vil beskrive som et rom med madrass og vinyl. Ja. Veggene fulle av vinyl. Det var typ alle stedene jeg bodde i de første 10 årene jeg bodde her, så jeg vet ikke hvilken av dem det er. Men, jeg tipper at det her var sånn 2004, for da hadde du begynt å liksom, jeg husker du hadde fortalt meg at du viste meg reggaeton. Ok. Og liksom, dette er neste wave, Marius, og du spilte noen låter, og hadde liksom en sånn ambisjon for det, og det også finnes det jo, du ble jo på en måte litt sånn reggaeton-mannen i noen år. Du hadde Toma Reggaeton på Sika Mekaniko. Sika, ja. Mm. Og lagde mixtape og var liksom forkjemper. Det finnes to intervjuer hvor du liksom skoler folk i reggaeton og sånn. Ja, det var også det som skjedde var at jeg da oppdaget, og så jeg hadde egentlig hørt litt på sånn gammel reggaeton i Portugal, men det var sånn der shit fra 90-tallet som ikke var i nærheten av, som, av å være det reggaeton er i dag. Og, men det var, jeg visste aldri hva dette sjangret var. Da. Det var liksom, jeg bare, åja, det er noe rap på spansk med dancehall beats, det var morsomt. Jeg visste ikke at det var en sjanger da det var. Ja. Helt til da jeg begynte å høre på et par låter, rundt sånn 2000 og jeg vet ikke, 4, 5, 6, jeg vet ikke, rundt der. Og så begynte jeg å høre masse på det, og jeg har som sagt kusiner som bor i New York, så jeg snakker jo med dem sånn, en gang iblant, så på en eller annen tidspunkt så nevnte jeg dette, at de bare, et eller annet reggaeton, digger det, et eller annet, så de bare, oh my god, vi hører på det hele tiden, vi drar jo på den og den og den klubben, og vi kjenner jo han og han DJ'en,
Og da ble det til sånn at det bare, oi shit, de har jo tilgang til dette. Mm. Fordi jeg spiller jo fortsatt med vinyl, og hvor i helvete skulle jeg få tak i vinylplater med reggaeton? Det var, det kom ikke i butikken der og da. Dette var før som gasoline og de greiene eksploderte. Så da begynte hun å sende meg vinylplater, så jeg typ sendte henne penger, hun sendte meg vinylplater med reggaeton. Og så, jeg tror det var typ rett før typ gasoline til Daddy Yankee ble en stor hit, eller kanskje til og med før, hva heter det, den Nori, Nina Sky-låte, Hoya Mi Canto ble store, som var typ de to største reggaeton-hits og der og da. Rett før det så hadde jeg da snakket med Sika Mekaniko, da jeg pleide å ha sånn, jeg pleide å spille det på tirsdager, sånn annenhver tirsdag, så hadde jeg egentlig sånn hip-hop jams, egentlig, hvor det var sånn, ja, alle og... Alle spilte, ja. Alle og mammaen deres dro dit og skulle ha låter og spille litt, og så spilte jeg musikk etter konserten, altså mellom låten og etter konserten, og jeg spilte liksom beats som folk freestylet på, og det var masse... Ja, det var veldig mye morsomme ting. I hvert fall så jeg snakket med dem og bare, hei, jeg vil ha liksom en kveld med reggaeton, og de bare, ja, hva er det for noe, liksom, og bare, ja, men det skjer ingenting her på onsdager, kan jeg ikke prøve å ha det på onsdager, og de bare, ja, de hadde virkelig ikke troa, for de hadde aldri hørt om sjangeren, og det var sånn, det bare hørtes weird ut at jeg skulle spille spansk musikk, det var jo en elektronisk klubb, de hadde typ vunnet sånn byens beste elektronisk klubb mange år på rad, og det var liksom, de syntes dette var veldig rart, så de ga meg jo liksom kjempebra avtale. De bare, ja, ja, du kan få ha den kvelden, og hvis det blir så mange, så får du så mye, og hvis vi selger så mye. Et eller annet som var helt sånn, jeg bare, nei, seriøst? Og de bare, ja, ja. Så i hodet mitt så var det sånn, dette er det beste dealen jeg noen gang har fått, men for dem så var det sånn, det skjer aldri. Ja, ja, og så begynte jeg å spille der hver onsdag, og bare... Jeg tror jeg brente, og så jeg lagde, fordi ingen hadde tilgang til det her, så jeg lagde mixtapes med liksom alle de nyeste reggaeton-låtene jeg fikk, hver eneste uke, og så brente jeg seriøst sånn 50-100 CD-er hver uke, så jeg tjente egentlig ikke noe penger på disse kveldene, jeg brukte alt på å kjøpe brenne-CD-er, og brukte helt, og så det tok ganske lang tid å brenne disse CD-ene også. Og så printet, ja, fordi på den tiden, når du brant en CD, så tok det jo like langt i å brenne CD-en som å høre på CD-en. Ja, nesten. Ja, men det var jo sånn, ja. En låt tok typ 3 minutter å brenne, ja, en låt bare. Det tok lang tid. Og så måtte jeg jo da lage liksom kovre og printe dem ut og kjøpe CD-kovre. Altså, i hvert fall, jeg brukte masse penger på det, og så delte jeg da ut. Jeg skrev på liksom alle eventene, jeg... gir ut gratis mixtape til de første 50 som kommer. Ja, 50 første, jeg husker det. Og det var sånn, folk bare, hæ? 50? For det var sånn, CD-ene kostet jo penger, så det var sånn, skal han gi ut til 50 stykker? Og så trodde de kanskje det var en gang, men jeg gjorde det hver eneste uke. Så ga jeg ut 50 CD-er, og det var alltid nye. Det var ikke sånn forrige ukes mixtape. Så du ville jo dra hver uke for å få det nye, fordi det var det eneste stedet du fikk til, altså, takk i den musikken. Så gjorde jeg det i liksom en del måneder, og det begynte å bli litt og litt mer folk, helt til da plutselig så kom da Nori og Nina Sky med en sånn stor låt, Hoya Mi Canto, som eksploderte i USA og begynte å bli stor i hele verden. Og så kom da Daddy Yankee med gasoline, og da var det sånn gasoline i alle klubbene i Oslo. Jeg husker når den kom, så tenkte jeg sånn, det her er det Jannik har pratet om. Her, nå, ok, nå er jeg med. Nå skjer det. Men i hvert fall, så da var det plutselig, så skulle jeg ha intervju med Dagsavisen, og de skulle som, han der Ruben faktisk, Ruben fra Petra, skulle intervjue meg om reggaeton, og hva var dette nye greiene. Så plutselig så hadde jeg sånn liten bilde fra Sika Mekaniko med reggaeton på forsiden av Dagsavisen. Og jeg bare, hva skjer nå? Det var på forsiden, det var liten, men det var på forsiden. Så åpnet jeg avisen, så var det sånn to, jeg trodde det skulle være en sånn liten greie, så var det sånn to sider i Dagsavisen med liksom, nå kommer reggaeton! Og jeg bare, oi shit. Så ja, så var det jo litt på intervju på Kingsize og alt mulig, og alle bare, hva er dette, og hva skjer? Så kveldene var jo stappfulle, det var sånn
Det var onsdag. Jeg vet ikke hvordan... Og så fikk du vel Cam & Ali og Aksel til å gjøre noe låt og ja, sånn også? Ja, så det begynte å bli stappafullt der, og da tenkte jeg, ok, nå skal jeg jo lage mixtapes med norske artister, for nå vet de hva reggaeton er, og alle var litt sånn, oi shit, dette, kanskje dette er det neste store. Og da fikk jeg jo først, ikke Ali med det første, fordi han var sånn, nei, jeg er ikke helt med på det der, jeg synes ikke det er så fett. Så først fikk jeg Cam og Aksel fra EGCS, til å lage en låt, fordi Aksel er fra Chile, så han begynte jo å dra dit hver uke. Det var ganske mange rappere som begynte å liksom dra dit. Jeg tror de dro dit fordi... Jeg pleide å dra dit med Danke eller noe sånt, ja. Var det onsdagene? Ja, hun opptredde jo på tirsdagene på Jams også, så hun var... Ja. Men så... Men det også var en klubb folk dro for å danse. Ja. Det husker jeg liksom, at onsdager der dro det masse jenter for å danse. Men jeg tror det er derfor alle rappere endte opp der, for det var masse damer. Det var egentlig hovedgreie. Men, så de begynte å vanke der, og så begynte, Aksel begynte jo liksom ta mikrofonen hver gang jeg spilte, så skulle han være på mikrofonen og si noen greier på spansk og rappe litt og sånn, så det var fett. For han også skjønte at da fikk han oppmerksomhet. Ja. Og så begynte Admiral å komme, og han gjorde det samme, Nico D begynte å gjøre det samme, Onkel P gjorde det et par ganger, det var masse rappere som begynte å dukke opp, og jeg bare, fuck it, jeg lager en mixtape, og så var da først den med Cam og Aksel, og så ble det ble mye rart. Jeg hadde en med Onkel P på den mixtapen, jeg hadde en med Tungt Vann, med Chris the Rhymes, hvis du husker han, og det var mye weird. Jeg husker ikke hvem som var med en gang nå lenger, men det var mye folk. Det var i hvert fall Tungt Vann, El Aksel, Ali, det husker faktisk ikke så veldig mye. Ja, Onkel var med. Jeg må nesten finne frem den der tracklisten. Men ja, så... Jeg tror jeg til og med har den et sted også, for jeg tror den ble så på stress fordi og sånn. Jeg har en sånn to esker med CD-er ned i kjelleren, men det er seriøst helt kaos, fordi du vet, sånn pile med bare CD-ene, fordi jeg orker ikke å spare på covers. Så det er helt umulig å finne frem. Så hvis noen der ute har den tomme reggaeton mixtape, gjerne digitalt også, men det, jeg tar gjerne CD også, så vil jeg gjerne brenne den også, fordi jeg har liksom noen låter, men jeg har ikke hele lenger. Ja, men de reggaeton-kveldene var jo på en måte det som virkelig putta deg på kartet som DJ i Oslo, eller? Så, da spilte jeg allerede mange steder, men jeg tror det var det som... Men jeg hadde, altså plutselig så... Kingsize hadde jo aldri skrevet noe om meg når jeg spilte hiphop, men plutselig var det sånn, hei, reggaeton kommer, og så plutselig så var jeg Kingsize, og jeg bare, oi. Ja, for du fikk sånn spalte i Kingsize-bladet, hvor ja, du skulle komme noen sånne senere. Favoritter eller noe sånt. Ja, det kom en del senere, men ja, da var det sånn DJ-spalte. Da jeg snakket om alt som var en ny sånn DJ-utstyr, ja, og så er det sånn der topp 10 låter, og så tok jeg kontakt med liksom, DJ-venner, og, liksom, og bare gi meg liksom, deres 10 favoritte låter, og så anmeldte jeg mixtapes. Det var det som var greia. Jeg gjorde jo alt dette på engelsk, og så oversatte Mathias, fordi norsken min var fortsatt elendig. Det er ikke at den er så jævlig mye bedre nå, men nå klarer jeg meg i hvert fall litt. Ja. Jeg husker ikke, det er ikke så mange år siden jeg følte at jeg nesten slutta å snakke engelsk til deg. Mm. Og så tror jeg også, da jeg snakket med Cam om det, at for oss som ble kjent med deg veldig tidlig, så tror jeg vi snakket engelsk til deg mye lenger enn det vi hadde trengt å gjøre. Ja, men det var jo det at på en eller annen... Jeg tror jeg hadde bodd her i et år og ikke kunne noe, og så nada, fordi jeg bare... Alle kan jo engelsk her, ikke sant? Ja. Så jeg kunne bare snakke engelsk med alle, og så jeg gadd ikke, rett og slett. Helt til jeg bare skjønte at, oi shit, nå skal jeg jo bli her, det kan låne seg. Så jeg tror etter at jeg... Da hadde jeg sånn prøvd å lære i sånn ett år eller noe, så bare på dagen, så bare nå skal jeg ikke snakke noe mer engelsk, så jeg bare slutta helt. Så det var sånn, jeg hørtes jo helt, altså det skulle jeg gjerne ha hørt på, opptak av det, hvordan jeg hørtes ut, eller noe. Men
Så det ble sånn at jeg prøvde bare, hvis jeg ikke kunne et ord, så putte jeg inn et engelsk ord her og der. Ja. Men alle sa altså, nei, kan du ikke bare snakke engelsk? Vi orker ikke. Du blir et helt annet person. Og, altså, det blir som å snakke med en treåring, da. Så det, sånn, det andre at jeg sto bare, men, der, der. Og så jeg kunne ikke ord, så jeg brukte masse tid på å si det samme. Så bare, nei, bare si det på engelsk. Jeg bare, nei, jeg skal si det på norsk. Ja. Så ja. Men du har jo også varmet opp, eller spilt, eller med den lista over sånn amerikanske eller utenlandske artister, ja, da, som du har spilt med, er jo så sykehus lang. Ja. Hva er liksom topp? Hva har liksom vært det beste? Shit. Det er jævlig vanskelig å si. Spilte du med... Når Timbaland og Fat Joe var på Cosmos? Ja, yeah, var Timbaland der? Det visste ikke jeg, i hvert fall. Jeg spilte med Fat Joe, ja. Ja, fordi når Fat Joe var ikke Timbaland der, eller jeg har jeg ikke drømt det? Det var i hvert fall en short, litt sånn chubby black dude, men jeg tror ikke det var Timbaland. Nei, nei. men ja, sånn tingene jeg likte best, det er jævlig vanskelig. Det var jævlig fett å spille med Redman, fordi det var sånn, han tok mikken mens jeg spilte, og så spilte han, og så spilte jeg, og han tok mikken mens jeg spilte. Det var litt sånn, det har ført at jeg spilte med han skikkelig. Det var også jævlig fett å spille på Living Room, da liksom, jeg spilte, og Quali var på mikken. Det var fett å spille med Questlove for Living Room. Han var sykt hyggelig, kanskje den mest jordnære, chille, sånn, jeg vet ikke, artist, sånn kjendisperson, eller hva man skal kalle det, som jeg hilser på. Han var sykt, sånn, sykt hyggelig med alle, og du vet, det er noen som du merker, sånn, han er hyggelig, men han er dritlei av å være artist, han vil egentlig ikke snakke med noen. Du vet sånn, kan vi ta et bilde? Og de bare, ja, det går bra, men du ser på dem at de bare, men han var sånn, ville snakke med alle, og var bare, du merker skikkelig sånn genuin greie, så Questlove var helt sykt fett. Hva annet, spille med Premiere var fett på Living Room også, hilse på Jay-Z var helt sykt, ja, for jeg hadde jo hengt med Memphis Bleak hele dagen først, fordi han DJ Preview fra Sverige hadde blitt kjent med han, så han hadde sendt han nummeret mitt og bare, ja, ta kontakt med han kan vise deg rundt og sånn, så jeg hadde jo hengt med han hele dagen, så skulle jeg spille på Cosmo på den der privat Jay-Z-festen, som de kalte for privatfest, men det var egentlig sånn... Det var åpent. Nei, ikke, det var åpent, men de kalte det for det. Men i hvert fall, så jeg spilte jo litt, og så skulle jeg sånn ned for å liksom, møte Bleak, men han bare, ja, bli med og sånn, så gikk jeg liksom rett inn i VIP-området, og på sånn ett sekund så var Jay-Z der, og så bare... «Hey, Mix told me all about you!» «Memphis told me all about you!» Jeg bare, «Hæ?» Jeg bare, «Yeah, like, you took him to eat butter chicken, og na-na-na, Caribbean food, he's real happy!» like, og jeg bare, jeg var, altså, jeg har aldri hele mitt liv blitt starstruck av noen. Og jeg tror ikke jeg hadde blitt av det av han eller, men du forventer ikke at den gangen du skal møte typ, på det tidspunktet så tror jeg at han var typ størst idolet mitt, liksom. Så du skal møte Jay-Z, og det første han sier, «Hey man, I heard all about you!» Og jeg bare, «Hæ? Hva?» Jeg skulle jo si, «Hey, I'm your biggest fan!» Så jeg tror det er sånn, de er kanskje de største greiene. Hva... Det er jo den der don't meet your idols greia. Hvem har liksom vært det verste som nesten har liksom, eller... Jeg tror faktisk ikke jeg kommer på noen som har vært sånn douche, liksom. Det er ikke noen som du har sluttet å høre på grunn av at det ikke var noe ingen, fete. Nei, ingen, faktisk. Men, altså, det er ikke sånn at, altså annet enn da Memphis Bleak, for eksempel, så... er det ikke så mange som jeg typ hengte masse med de, liksom. Nei. Det er sånn, man hilser på dem og er kanskje i samme rom i et par minutter, eller man snakker med dem i en halvtime, og så er det sånn, maks en halvtime. Så de fleste er sånn, hei, nice to meet you, og det er ferdig. Men sånn, de jeg spilte med, typ Talib og Redman og sånn, så sånn, man står jo og spiller, man smiler til hverandre og spiller og drikker, men vi har ikke en lang samtale om livet. Så jeg tror ikke, liksom, jeg tror kanskje det er verre for folk som intervjuer de, fordi da
må du liksom ha en lang sånn, ja. Det blir mer sånn. Så jeg tror ikke det har vært noen som har vært sånn mad douchebag. Det har vært noen som har vært veldig sånn, så bare, ok, de her er ghetto as fuck, og de har no manners, og de er litt sånn, ja. Vet, seg selv. Og så Busta Rhymes, for eksempel, han var sånn, han spilte jo også på Living Room en fell jeg var der, og det var sånn, jeg tror det var bursdagen hans, men så kanskje jeg skal gi han det, men altså, til this day, så synes jeg Busta Rhymes er dritfett, men han var sånn der, wilding out, liksom, jeg skal ha det så fett, og gjøre, så man merker liksom at de blir liksom kaos. Tony Yeo var dødschill, men entourage hans var fucked up også, men det er veldig sånn... Spilte, var det du som var DJ når de var på Stravinsky, G-Unit? Nei, jeg spilte med Tony Yeo og Woo Kid på kvart, på ja. Etterfest på kvart. Etterfest for 50 Cent-konserten på kvart. Jeg husker når, når G-Unit var på Stravinsky, okay. Så skulle jeg ta bildet av... Jeg lurer på om det var Chris, Fredrik og Chris, og jeg husker ikke hvem andre som var med. Yeah. Og jeg skulle ta bilder av dem, sånn vi er i klubben, sånn gutta-bilder, liksom. Nice. Og så, det så ikke jeg da, men bak der så sto Lloyd Banks og klina med en dame, og han var jo gift da. Og før jeg liksom hadde tatt ned kamera, så var det en sånn svær DJ, sier jeg, vakt, som kverte meg, liksom. Shit. Som virkelig liksom bare tok, og jeg bare kjente at jeg begynte å prikke litt for øynene, og jeg bare skjønte ingenting. Og han bare, the picture, delete it, delete it, delete Shit. It. Og han måtte se at jeg sletta bildet. Ja. Og det var da jeg liksom, ah faen, det var det, ok, det er greit. Det. Ja, det, jeg skal ikke nevne alle de rapperne og sånn som forsvinte backstage med damer og sånn, for det er jo typ 50% av de, minst. Ja. Når det kommer til land å spille i da, du har jo ganske lang CV der også. Jeg synes ikke det er så mye, men ja, det er jo... Nei, men det er jo ganske mye hvis man liksom sammenligner med mange andre DJs. Ja, men sånn, hvis du tenker liksom Sverige, Danmark og Finland, det er sånn, det er Skandinavia. Ja. Det teller nesten ikke. Det er, sånn, det er alle de landene, men det er sånn, du... Men hva er liksom, er største, eller ikke nødvendigvis største da, men den giggen som liksom utpeker seg utenfor Norge eller Portugal? Faktisk så var Portugal en av de fetteste. Det eneste jeg spilte i Portugal var sykt fett. Det var sånn 2500 folk i en klubb i Alcantara. Paradise Garage heter det. Så det var sykt fett. Fordi det var sånn, jeg hadde ikke spilt der siden jeg da hadde flyttet til Norge og pleide å spille for 50 folk, og så drar jeg tilbake, og så spiller jeg for 2500. Det var sånn, det var 2450 folk mer enn forrige gang. Men det er jo en viss sånn fordel å være at du kommer til Norge fra Portugal, for du kan jo liksom skryte litt på deg at jeg har papien her, og så er du her et par år, og så kan du kom tilbake og bare... Ja, jeg vet ikke hvordan det hadde vært i Portugal sånn, hvis jeg plutselig hadde prøvd å spille der, fordi det er sånn... Norge er ikke sånn... Du vet, hvis du skriver at du er fra Frankrike, eller USA, eller England, eller sånn, i Portugal, ja. Så er det helt sånn kult. Men Norge, det er sånn, ja, Norge. Og så seriøst, det, hver eneste gang jeg har vært i Portugal, og jeg sier jeg bor i Norge, så det eneste de sier er bare, ja, torsk, torsk. Fordi ja. Vi spiser liksom bacalao. Norsk, ja, bacalao. Så det er sånn, det eneste vi kan om Norge er torsk. Det er ingenting annet. Det er sånn, Skandinavia er ikke noe vi tenker på i det hele tatt. Så ja. Så der fikk vi den. Ja, det er... Men jeg leste at du hadde en sånn gig i Latvia med Faithless. Ja. Når du nevner det, det er nok det fetteste giggen jeg har hatt ever. Jeg ble booket til å spille på en festival, også en ganske stor festival. Det er sånn, det er typ, jeg vet faen, en stor festival da, med en sånn musikkfestival med masse DJs og artister og sånn, men den er på stranda. Og så når jeg ble booket, så var jeg litt sånn, ah, dritfett og sånn, og så sier de, ah, do you have like a backup person? Altså, vil du ha med deg noen? Jeg bare, ja, dritfett. På det tidspunktet så bodde jeg ved siden av El Aksel. Så vi hengte jo typ hver dag. Eller han spiste maten min hver dag, tror jeg. Men i hvert fall.
Så jeg bare, shit, Aksel, jeg skal til Latvia, bli med. Han bare, åh, dritfett, jeg kan være fat med en scoop for deg. Jeg bare, ja, kult. Og så drar vi dit, og jeg forventet sånn, jeg, de sa liksom a festival on the beach, og jeg bare, ja, festival on the beach, det er sikkert sånn 100 folk, liksom. Jeg bare tenkte ikke at det var så stort da. Men når vi kommer dit da, så er det liksom, for det første så kommer vi til en sånn svært hotell, og jeg husker Aksel drev og filmet, og så vi gikk mot hotellet og bare, shit, vi følte oss som sånn The Prince of Bel-Air, liksom. Det var helt sykt, liksom. Og så skulle de bare, ja, vi går og liksom drar på liksom festivalområdet sånn senere den kvelden, og så vi kjørte vel liksom 2 timer, og jeg bare, hva faen, hvor er det her? Og så kommer vi til det stedet, og det er sånn sykt stort område, det er sånn øya ganger 4, liksom. Og så bare mange, det er sånn 7-8 scener, og så er det sånn, de hadde en scene for drum and bass, en scene for house, en scene for alt. De hadde en sånn der go-a-trance-scene, liksom. Så, ja, og så tar han oss dit vi skal spille, tror jeg, men nei, han tar oss til sånn der backstage-telt. Det var sånn, det var kanskje sånn 10 telt ved siden av hverandre, og vi hadde vår egen sånn svært telt, men det var sånn svært, med liksom sofaer og masse drik og sånn. Jeg bare, ja, fett. Så sånn bare, ok, nå skal vi ha leadcheck, og da ser jeg liksom på programmet, og så står det liksom det sånn masse navn, og så står det sånn navnebøy, så var det noen folk fra Latvia, og noen folk fra som lander rundt der, og så står det liksom Maxi Jazz, og så Fateless Fyren. Etter meg, nei, før meg, så jeg bare, men dude, og så, det er Fateless, liksom. Jeg kan ikke, liksom, spille etter han. Han bare, ja, ja, but it's cool, like, he's not playing house. Og jeg bare, hæ? Han bare, nei, han skal spille, liksom, R&B. Og jeg bare, hæ? Han skal spille, liksom, R&B og hiphop. Så han vil ikke, liksom, han er ikke så, liksom, kjent med det, så han vil, liksom, gjerne ha en sånn chillere spot, og ikke spille på sånn primetime. Og jeg bare, ok, weird. Og så, det er så Fateless-fyren, åpnet for meg, og så ja, og så var jo Aksel med, og var og så, det var svært, det var jævlig mye folk, og folk, vi var der til sånn 9-10 på morgenen, folk festet seriøst, og så, det var sånn helt syke tilstander. Man hadde tenkt at det skulle bli mindre folk, men det var sånn, fra vi kom dit 9 på kvelden til 10 på morgenen, så var det helt stappet. Og folk festet som ville dyr, og det var mye Aksel, å se Aksel som fat man scoop må absolutt oppleves, for de som vet hvem han er. Hvis dere tenker dere som FM1 L Aksel i fat man scoop mode, det var dritfett. Og ja, vi ble jo liksom flashet fra noen damer på foran scenen som liksom flashet oss. Dette så vi ikke til etterpå når vi så videoen. Så Aksel står liksom og rapper, og så er det en dame som åpner kåpa si og er sånn butt naked under og står sånn her foran han, og det er helt syke greier. Og ja, så det var nok en av de sykeste, weirdeste, rare, men fette gigs jeg har hatt, altså. For å dra det litt ned igjen da, du har også spilt mye i Norge, og for alle som har spilt mye i Norge vet at det er mye rare, man får mye rare gigs og kan liksom ende opp. Har du noen som er sånn helt sykehus andre veien, at du også, tenkte at det er det weirdeste jeg har vært med på? Eller? Weirdeste? Shit, jeg har spilt for mye rart, ass. Jeg vet ikke. Det er faktisk veldig vanskelig. Kanskje jeg prøver å glemme det og ja. Stenge det ut. Men jeg husker ikke en som var sånn spesielt rar eller spesielt dårlig eller noe. Jeg husker, jeg har veldig klart i hodet mitt en eller to ganger der liksom lydanlegget streika og liksom musikken stopper, men det er sånn, plutselig så er det ingen strøm på platespillene eller CD-spillene da. Og så stopper musikken, og alle ser på deg som, shit, du suger, du kan ikke spille, musikken stopper, og det er din feil uansett hva som skjer, så er det DJ'en sin feil. Så jeg husker sånn 2 ganger det var sånn stappaklubb, og folk bare, hva faen, og sett på musikken igjen, og jeg bare, de skjønte da, sånn 5 minutter etter, så skjønte de at, ok,
strømmen eller en fuse eller whatever the fuck ever gikk, så det er ikke hans feil. Men den følelsen å stå der og 300 folk bare, faen, du kan ikke spille! Den, ja. Det husker jeg godt. Men sånn dårlig gig, sånn med lite folk eller på rare steder, sånn, det husker jeg. Men det er vel også, det er jo sånn under show også, at hvis det skjer, hvis lydmannen fucker opp, så får DJ'en skylla. Hvis strømmen går, så får DJ'en skylla. Ja, det er ganske det er så utsatt mye. Sånn sett da. Og det er også det som, når liksom mikne eller sånn feeder og sånn, så tenker jo folk som, åh, han suger, han, det er sånn rar lyd, men altså, jeg tror folk tenker alltid at den personen som står på scenen, det er dem sin skyld. Ja. Jeg tror ikke folk tenker sånn, så de fleste da, de som ikke er liksom med på, altså de som ikke kan noe om det, eller som ikke opptrer selv, eller som ikke har vært involvert i det på noen som helst måte, tenker sånn, han artisten suger, han får jo mikken til å lage sånn lyden hele tiden. Eller å, han DJ'en suger, musikken stopper jo. Det er sånn, det blir automatisk din feil. Men du fikk jo, i 2009 så fikk du radioprogram på P3. Ja. Leste Håkon Morsløt begrunnet med, det lo jeg ganske godt av, fordi, og jeg husker at de søkte etter nye programmer, og at man kunne sende inn demoer og sånn. Ja. Og jeg tror til og med du fortalte meg at du skulle gjøre det, eller at du hadde gjort det eller noe sånt. Men han sa at du var en av de liksom beste blandingene av hva skal vi si, kjent og ny musikk, og at, og at du var teknisk dyktig. Men så var den siste setningen som var at han, det at du var typ fra Portugal, eller sånn sydover, hadde du en personlighet som var veldig spennende. Jeg husker, han skrev noe sånn der, eller han sa noe sånn der at, det var sånn søreuropeisk skjerme. Søreuropeisk skjerme og energi er noe nytt for kanalen. Ja. Og så noe nytt for kanalen var basically, altså, jeg tror ikke, altså, på det tidspunktet så var det veldig få. Jeg husker faktisk når jeg liksom kom på P3 de første gangene, og det var litt sånn, jeg tror det var typ to stykker som ikke var norske der. Ja. Og jeg husker det godt. Det var en dame som slutta der rett etter, Aisha eller noe sånt hun het. Og så var det en som jobbet med som grafikk, som jobbet liksom med graphics og sånn, som jobbet der. Men jeg bare, shit, det er veldig få utlandske folk her. Og så etter det, nå er det jo ganske, det er ganske mange. Nå tror jeg NRK er sånn, det er jo masse folk som begynte året som dukket opp, så det er jo mye Abo og Sandeep og det er så mange. Så det er noe helt annet. Så på det tidspunktet så var det... Nå tror jeg de burde hive litt folk ut, ja. På det tidspunktet så var det liksom noe nytt og spennende med søreuropeiske skjerm for norske radioer. Ja, men det er liksom noen ting når man leser det med sånn 2019... briller, ja, og så bare wow, han sa det, det. Ja, ok. Men jeg hadde faktisk ikke søkt. Det var sånn, jeg tenkte, fordi det var jo et radioshow, og så jeg kunne jo spille musikk, og jeg kunne jo mikse og alle de greiene, men jeg tenkte liksom, jeg må jo snakke, og norsken min er ikke helt perfekt nå, men på det tidspunktet så var den 100 ganger verre. Så jeg skulle jo snakke mellom låtene og introdusere ting, og jeg bare, nei, det er ikke vits. Jeg får det aldri, tenkte jeg. Så jeg sendte faktisk ikke greiene helt til noen. Noen i P3 sa hei, vi fikk liksom tips om at du er skikkelig flink. Vi lurte på om du kan sende oss en mixtape. Og med liksom, da du snakker og noe der, fordi vi letter etter noen, og jeg bare, ja, det høres bra ut. Og så var jeg sånn der, ja, skal jeg gidde det? Og da sendte jeg faktisk en mixtape med DJ Cake først. Ja. Fordi vi hadde jo noen kvelder på, som vi jobbet sammen med, så de spurte meg, men jeg bare, hei, de spurte meg, men jeg synes det er fett om vi gjør det sammen. Sånn, vi kan bli nye Arklus og Tommy Ty. Ja. Så det var sånn der, vi kan gjøre det sammen, det er sånn mye kulere det. Så vi lagde en demo og sendte det inn, tror jeg. Men så var det sånn der, det var ikke liksom helt det, vi vil bare ha en person, vi vil ikke ha to stykker. Jeg vet ikke om det var noe med penger eller whatever, og så sa de sånn, kan du sende en alene? Og jeg bare, ja, det kan jeg sikkert. Og så var det sånn der, bare, nei, jeg orker ikke. Det bare, jeg tenkte seriøst at det var sånn,
de bare spør sånn, sikkert for å være hyggelig, eller tror jeg det er, eller noe. For jeg tenkte, jeg får det aldri. Jeg kan ikke snakke, altså, hovedgreia er bare, jeg kan ikke snakke norsk. Hvordan skal de gi meg radio show? Ja, for det også erindrer jeg at du, det var jo på den tiden hvor du, ja, som du sier, var ikke så stødig, og jeg husker at jeg hørte på et par ganger, og du bare, oi. Ja, ja. Men så ja, til slutt så var det en altså, som sendte meg en mail til, og de sa, hei, jeg skal på ferie i morgen, så her er direkte mailen til Håkon Mosleth, sånn at du kan sende han demoen din, fordi jeg kommer ikke til å være her, og sånn. Jeg bare, oi, vent litt, dette er seriøst. Ja. Hvorfor skulle han ha gitt meg sånn direkte mailen? Så de vurderer det faktisk. Ja. Og da lagde jeg sånn, same day, jeg bare, ok, jeg må bare tøffe meg opp og ta opp 10 ganger sånn at jeg sier ordene riktig, og så går det sikkert greit, og så sendte jeg demoen, og så de bare, ja, det var jo dritbra, og veldig annerledes og energisk. Jeg husker når jeg møtte, det jeg husker også at det var flere som, når jeg begynte, så var de sånn der, de var sånn der, hei, det er du som Håkon snakket sånn pent om. Jeg bare, ja, bare, ja, det skal du liksom virkelig ta til deg, fordi vi aldri hørt han si noe hyggelig om noe. Jeg bare, vi har aldri hørt han skryte av noen, så noe riktig må du ha gjort, og sånn. Jeg bare, hæ? Så ja, men jeg kunne jo, norsken min var jo, ja, veldig rar. Så jeg tror det, de likte at det var, jeg prøvde jo liksom å lage sånn som de radiosjonene som jeg hørte på fra liksom England og USA og sånn. Jeg hørte jo masse på liksom Funkmaster Flex og liksom Trevor Nelson og liksom masse folk. Du vet, sånn brittiske og amerikanske radioshows, så var det liksom masse energi og nå skal vi høre på noe, ikke sant? Ja. Og jeg prøvde jo å gjøre noe sånt som sånn nå, tror jeg at jeg hadde syntes at det var jævlig weird, fordi nå har jeg hørt på litt norsk radio. Ja. Og det er jo ikke sånn. Nei. Men jeg gjorde jo dette, så de bare, åh, det er noe nytt og spennende og masse energi og sånn. Og så dreier vi jo sånn, når du snakker over låtene, jeg hadde jo på sånn ducking på mikseren, sånn at låtene ble sånn lavere når du snakket, for det var også veldig vanlig på ja. Disse radiosjonene jeg hørte på. Ja. Så begynte jeg å få klage på mail, bare, ei, kan du typ skru av musikken når du snakker? Det er skikkelig irriterende når musikken går sånn opp og ned med noen ting. Fordi det var veldig sånn, det var veldig annerledes enn det andre gjorde. Det er jo litt gjorde. Det samme som at folk som er veldig vant til rap da, og er veldig inne i det, vi reagerer ikke på at det er mange folk på scenen, eller at det er airhorns, eller, men det er jo de tingene som går seg en vanlig menneske får helt panikk av, sånn, åh, herregud, hvorfor gjør de det der? Og det er da jeg merker at man er litt sånn miljøskadd, da. Ja. At man bare, ja, men er det ikke sånn det er, liksom? Men det er også litt sånn med hvordan radio i Norge er, og så ja. hvis du hørte på liksom amerikanske og britiske radioshows, så, som hip-hop radioshows, ja. Og i hvert fall sånn dancehall og reggae, så var det jeg gjorde veldig mildt, ja. Fordi jeg prøvde jo å liksom tone it down for norsk radio, men for du vet, for den 50 år gamle mannen som, det var kanskje ikke han som sendte meg mail, men for sånn den typiske norske personen som hørte på norsk radio og ikke hadde noe forhold til sånne shows, så var det her en helt sånn, det var bare helt kaos. Snakker med masse energi og fort og nå skal du høre på det, et eller annet sånt, pluss at musikken går opp og ned, og jeg driver og scratcher mellom låten og sånn, de bare, hva er dette? Jeg tunnet inn på Peter, liksom. Ja. Så jeg tror det var litt sånn rar. Og så etterhvert så tror jeg at jeg ble liksom, begynt å snakke litt roligere, og fant en helt annen greie. Men jeg sa så mye weird på, jeg husker, den ene gangen som jeg skal aldri glemme, var da jeg skulle si, noe som, fordi på det tidspunktet så det var sånn, jeg tenkte fortsatt på engelsk, men jeg snakket norsk. Så jeg skulle si noe som skru opp musikken og liksom party hard eller et eller annet. Men somewhere along the way så ble det liksom mixed in translation, og jeg hentet opp med å si så sett opp volumen og fest høyt. Og jeg bare, og så satt jeg på låten så bare fest høyt. Hva i helvete er det for noe? Og så husker jeg den andre gangen, det er sånn første gang jeg liksom catchet meg selv og banne, og jeg visste ikke om jeg kunne banne. Så jeg bare, oi, hva skal jeg gjøre nå? Men
jeg kunne ikke liksom, jeg tror ikke, jeg liksom spilte inn showet rett før den skulle sendes, så jeg bare, jeg har ikke tid til å gå tilbake og redigere det. Ja, for du gjorde det ikke live, det var... Ja, fordi jeg hadde, dette var jo lørdager, så jeg sånn, jeg spilte jo hver lørdag, ja, ja. Så jeg bare dro dit, spilte inn, og så sendte de det fra 10 til 12, mens jeg var et annet sted og spilte. Ja. Så jeg husker at det var veldig rart, folk sendte meg sånn, å, hører på deg nå, et sånn, å, kan du spille den og den låt og sånn, og jeg bare, jeg er ikke der. Men ja, så jeg kunne jo ikke redigere det, så jeg var sånn, jeg sendte sånn beklaging, sånn den der unnskyldning, sånn der mail til, jeg tror at på det tidspunktet så sendte jeg det til Håkon Morslett og Mats Borg-Bugge, eller hva det var. Men jeg tror det var til begge to, kanskje. Eller kanskje til sånn tre av dem. Det var en til som jeg jobbet masse med, Wolfgang, tror jeg. Men i hvert fall, jeg sendte det til to eller tre av dem, og bare... jeg vet ikke helt hvordan jeg skal skrive dette, men jeg bana på, og de bare, ei, seriøst, det er sånn, har du hørt på Tommy's show, eller det er sånn, det er etter klokka 10 på kvelden i tillegg, du kan bane så mye, altså ikke bane sånn hele tiden, men det er ikke noe stress og sånn, og jeg bare, shit, jeg gikk seriøst hele helgen, og bare, okay, I'm gonna lose my job, og så... Tommy og de har vel en sånn, de fikk beskjed om at de får ikke lov til å si fittesleiker, så de lagde en sånn greie, de lagde en sånn greie at typ sånn 5 sekunder før klokka 12 og deres show er over, så bare fittesleik, og det gjorde de sånn dritlenge. Så ja, det var jo, det husker jeg i hvert fall. Og så husker jeg også at jeg fikk klage, nå skal jeg ikke, jeg vet ikke om det er noe vits å si hvem det var eller noe, men det var i hvert fall en av de fra P3 som sendte meg mail, fordi når jeg liksom laster ned, jeg bruker fortsatt sånn DJ services, som, hvor du kan laste ned nye låter, eller hvor de sender deg pakker med nye låter sånn, hele tiden. Og da får du, fordi de sender jo dette til folk i hele verden, og noen land så kan du ikke spille sånn i England og USA, sånn før klokka så mye, så kan du ikke spille dirty version av en låt på radioen. Så du får jo med, sånn hvis jeg laster ned en pakke for den låten, så får jeg med sånn clean version, dirty version, en versjon med sånn intro, sånn at folk kan snakke over, eller liksom mikse det med andre låter. Så jeg husker at jeg spilte en M&M-låt, men jeg spilte clean version, og da fikk jeg en klagemail fra typ en av liksom sjefene mine på P3 på den tiden. Jeg hørte på showet, du spilte clean version av M&M, pass på ikke å gjøre det igjen. Det er skikkelig godt. Og jeg bare, her var jeg liksom bekymret for at jeg hadde banet, og nå får jeg liksom klage for at jeg spilte clean version. Så ja. Nei, men da har vi jo egentlig nådd veis ende, som det heter. For å avslutte litt da, hva skjer utover året? Nei, altså, nå er jeg i studio hver dag, egentlig. Jeg klarte å leie meg til leiligheten med en ekstra rom, sånn at jeg har studio hjemme, så jeg våkner, og før jeg lager meg noe mat eller går på do en gang, så går jeg rett inn i studioen hver dag, og så jobber jeg der til jeg blir så sulten at jeg må ut, og så det er det jeg gjør hver dag. Men jobber du utelukkende med din musikk, eller med andre også? Jeg driver og lager beats for et par artister. Det er blant annet en jente som jeg jobber med, som jeg kommer til å slippe ut noen av hennes låter på min label. Avista heter hun. Og vi jobber med liksom singlene hennes. Det er liksom R&B da. Så hun jobber jeg masse med, og så jobber jeg litt med et par andre R&B-folk, et par rappere, og det er litt sånn, jeg har ikke noe sånn at jeg skal bare lage musikk for meg selv, det har egentlig bare vært det er ikke noen som har vært sånn, å, la meg være med på din låt, jeg er med på å jobbe med alle, bare ta kontakt, liksom, men så jeg lager beats til noen, de som har tatt kontakt, men har låter som jeg har laget som jeg ikke synes passer meg, altså jeg lager jo ting som er litt for pop, og ting som er litt mer house, og det er sånn veldig mye rart, men stort sett så er det liksom R&B og sånn tropisk urbanmusikk jeg driver med, selv om det kommer sånn en eller annen låt som er litt mer opptempo og litt elektronisk av og til, mest sannsynligvis. Så ja, planen er jo egentlig bare å jobbe videre, og så slippe låtene mine og låtene til Avista, hun er artisten som jeg jobber med, og så er det et par folk som jeg har jobbet med, så det blir en del features på mine låter, og jeg kommer til å
ja, de kommer til å gi ut låter med mine beats, så det er egentlig bare det. Og så spiller jeg ellers, så det er det tiden går på. Studien hele dagen, og så spiller jeg en gang iblant ute på byen her og der. Så jeg har tenkt å gjøre noe annerledes fremover. Kanskje en eller to låter gjør det liksom bra nok til at jeg kanskje kan begynne å spille shows, men sånn, jeg gjør det egentlig fordi jeg synes det er gøy, og jeg koser meg, så det er ikke noe sånn, jeg har ikke, og så hvis jeg ville være sånn der, oh my god, jeg skal få til så masse, så hadde jeg nok rappet og skrevet og gjort musikk på engelsk, som jeg er sånn, og så jeg snakker og skriver 100 ganger bedre på engelsk enn det jeg gjør på norsk, men det er, jeg vil lage musikk på norsk, fordi jeg er sånn, jeg vet ikke, jeg har bare blitt glad i liksom det, og synes at det mangler liksom, de tingene jeg lager mangler på en måte, og så det er ikke så mange som lager liksom dancehall eller liksom tropisk urban musikk i Norge. Det finnes dritmange i Danmark, dritmange i Sverige, men det finnes ikke i Norge, og pluss at de lager det mer sånn poppete, eller litt mer sånn radiovennlig. Det meste jeg lager er sånn klubbting, så det er sånn, jeg sikter ikke mot radioen, det er sånn, ellers så hadde jeg ikke gitt ut noen av de låtene. Det er sånn, det er klubbmusikk som ikke finnes på norsk, så jeg synes det er fett. Det er egentlig bare det. Ja. Ja, men perfekt. Takk for at du ville komme og fortelle røverhistorier og kjøre deg opp på litt norsk på podcast. Takk for at jeg fikk komme og snakke min rare dialekten i et par timer. Vi hørs. Kanskje vi kan ta en kaffe nå? Hva hvis vi kan ta en kaffe nå? Hør at vi kan ta en kaffe nå? Hvis du liker kaffe. Yeah.